på kommunal plan i Vestland fylkeskommune. Avdeling for strategisk utvikling og digitalisering. Det er seksjon for plan, klima og folkehelse. Vi sitter her på fylkeshuset på Sandsli. Og med meg i dag så har jeg Katrine Grasdal. Ja, hei alle sammen. Katrine Grasdal er kollega med Eva-Katrine og har planveiledning for noen kommuner i landet hos oss. Katrine har sendt invitasjon og er teknisk styrer i dag, mens jeg skal være møteleier. Og så har vi med oss også statsforvalteren. Svein Kornrud fra plan hos statsforvalteren. Du deltar på hele møtet i dag også. Takk. Fint. Nå innledningsvis skal vi ha en liten sånn innledende presentasjon. Da skal jeg dele den presentasjonen. Skal vi se. Gjør dette rett. Sånn skulle det stå. Temaet er jo strandsoner, og dette er jo plannettverk nummer to i en rekke. Vi hadde jo det første plannettverket i desember, skal jeg komme litt inn på, og vi skal ha et nytt et i juni. Undertitel er Strandsonerett leie for Vestland. Og programmet har dere sett, de som har logget seg inn tidlig. Nå skal vi ha en liten innledende runde fra oss og fra statsforvalteren. Og så er kanskje hoveddelen av programmet, det er ABO, plan og arkitektur, som skal i grunn legge frem og en del løsninger for strandsonerettleieren for Vestland. Det er Karoline Eldøy og Turid Verdal som skal ha den økten. Så skal vi ha en pause, som vi håper blir rundt 10:30. Og så skal vi ha en bolk om kartlegging og 3D-modeller for visualisering av strandsonen. Og da er det kartverket med Åse Midtgård Skrede. Sveio kommune skal vise oss og ha vurderinger rundt bruken av 3D-modeller. Det er Ilona Novak. Og så Askøy kommune med Kjersti Møllerup Subba og Synne Gullberg. Vi prøver å ha en litt sånn dialog i selve møtet. Så ABO kommer til å dele sin presentasjon og ha åpning for spørsmål og innspill. Og det vil det også bli på slutten. Så dette er tenkt at dette er et kontaktnettverk mellom oss og kommunene rundt denne rettleieren. Jeg hadde bare litt behov for å gå tilbake igjen til det nettverket som vi hadde i desember. Det var jo på en måte oppstarten av denne prosessen. Og noen av dere var sikkert med på det møtet, mens andre var det ikke. Så derfor så tar vi bare en liten sånn runde hva som sto på programmet da, sånn at vi ikke går tilbake og gjentar alt. Men da hadde vi departementet med oss, Kommunal- og moderniseringsdepartementet, og de snakket om den reviderte statlige planretningslinjen for differensiert forvaltning av strandsonen. Og den er på en måte et litt grunnlag for rettleieren vår, og er viktig for deg. Også denne 3D-modellen som departementet KMD, eller nå heter de jo da KDD, Kommunal- og distriktsdepartementet, ble presentert. Så hadde vi en gjennomgang fra ulike om verdiene i strandsoner i Vestland. Det var friluftsliv fra Ingrid Melvær her i fylkeskommunen, kulturmiljøverdier,
fra Caroline Breivik og Berit Høyvik, også i fylkeskommunen, på kulturarv. Så var det naturmiljø fra Egil Hauge hos statsforvalteren. Og så snakket jeg kort om veilederen og rammen for den. Så hadde vi innlegg fra to kommuner, og det var Alver og Stad, som snakket om sitt perspektiv på planlegging i strandsoner. Det var på en måte grunnlaget, og nå har disse presentasjonene og også opptak av møtet ligget ute. Nå blir det flyttet til et nytt sted, og vi vil lage en hjemmeside, eller et sted på hjemmesiden, hvor dette møtet ligger, og det forrige, og at det vil være lettere å finne, og det skal vi få til i etterkant av dette møtet her. Så også litt tilbake igjen til de rammene som vi gikk igjennom på det forrige strandsonenettverket. Vi skal lage en strandsonerettleier til hjelp og støtte for den kommunale planleggingen. Og det skal være en digital rettleier, SPR, altså statlig planretningslinjer for strandsoner, er utgangspunktet for rettleieren. Og at vi skal ha et samarbeid med statsforvalteren. Og det er jo en grunn til at de er her i dag sammen med oss. Det skal være fokus på verdiene i strandsoner og planlegging, og mindre på enkeltsaker. Og den helhetlige planleggingen, og særlig kommuneplanleggingen. Rettleieren skal ta for seg litt dette med differensieringen i zone 2 og 3. Det skulle være et konsulentarbeid, og vi skulle ha et utkast klar på vårparten. Nå legger vi opp til at den skal være ferdig i juni, og vi skulle ha et prosessmøte underveis. Og dette møtet her, dette nettverksmøtet, er på en måte et prosessmøte. Og vi har hatt en konkurranse, og lagt egentlig denne oppgaven med konsulentarbeid for rettleieren ut på en åpen konkurranse, og det var ABO Planarkitektur som vant den. Viktig, jeg må trekke opp egentlig litt på denne regionale planen som er videreført i Vestland. Det er en regional kystsoneplan for Sunnhordland og Ytre Hardanger som ble stadfestet i 2020. Og den hadde også med seg strandsoner som plantema. Den har også retningslinjer for strandsoneforvaltning. Og danner kanskje litt som bakgrunn for en del av tankegangen som vi har hatt rundt denne rettleieren. I handlingsprogrammet til planen så lå det at vi skulle lage en rettleier. Fordi at det tok litt tid mellom planen ble vedtatt og den ble stadfestet, så var vi jo i mellomtiden blitt Vestland, og vi så vel egentlig fort at vi trengte en rettleier for hele Vestland, og ikke bare på dette planområdet helt i sør i Vestland. Så arbeidet med strandsonerettleieren er forankret her i handlingsprogrammet. Også dette med den videre metodeutviklingen knyttet til kartlegging av funksjonell strandsone. Det begrepet kommer vi nok innom i dag i det videre. Fylkeskommunen, vi har jo som en oppgave i loven å veilede og bistå kommunene. Så dette arbeidet er jo også en del av det. Og Vestland, både Sogn og Fjordane og Hordaland, har hatt rettleiere for strandsoner tidligere. Så dette er for så vidt ikke noe nytt. Men det er vel kanskje på høy tid at disse blir erstattet. Plan- og bygningsloven har jo endret seg egentlig ganske mye på dette området siden disse to ble laget på 2000-tallet. Så sånn helt til slutt her i innledningen min, så hadde jeg bare lyst til å trekke opp det som
SPR sier om de offentlige myndighetene sine oppgaver og ansvar. Fordi at det gjelder jo oss alle, både kommunene, statsforvalteren og fylkeskommunen. Så det mest klare her er vel at kommunene skal legge retningslinjene til grunn i planlegging. Også ved dispensasjonssøknader. Men også fylkeskommunene i vår regional planlegging skal legge disse retningslinjene til grunn. Samtidig som vi skal ha det med oss i medvirkning i kommunal planarbeid sammen med statsforvalteren. Og det er også et punkt om at når det skal treffes enkeltvedtak etter annen lovgivning, så skal disse retningslinjene også legges til grunn. Så de er grunn rundt oss på ulike måter, og vi har litt ulike innganger til disse SPR-ene. Så det tenker jeg er og en grei overgang til at statsforvalteren kommer inn og sier litt om sitt arbeid rundt dette. Så vær så god, Svein, skal jeg avslutte denne delingen. Da må jeg få på mitt. Og der er vi. Her går det litt for fort. Jeg har lyst til å bringe dere inn i det helt overordnede. Altså, hva er rammene for arbeidet som skal gjøres før vi dukker ned i litt mer detaljer? Og ta det løfteblikket, se på det juridiske bakgrunnsteppet, og hva er det i realiteten vi snakker om? Og da er det altså byggeforbudet i plan- og bygningslovens paragraf 1-8. Det er det som er tema og utgangspunktet. Og det skiller seg i plan- og bygningsloven fra nær sagt det resterende som står der. For hovedregelen i plan- og bygningsloven, det er at dersom du vil forby en bygging, så krever det en hjemmel og en forklaring. Det er det motsatte av hva som gjelder i strandsonen. Der er det, krever det hjemmel og en forklaring hvis det er ja til bygging. Altså det motsatte av hovedregelen for øvrig. Det er det generelle byggeforbudet i strandsonen som gjelder. Og det er det eneste lovfestede byggeforbudet vi har i plan- og bygningsloven. Det er et gammel lovregulering av strandstrekningen, og den går mye lenger tilbake enn de fleste er vant til å tenke på dette. Det er før 2. verdenskrig så tenkte man på rett og slett å regulere strandstrekningene. Altså før det var kommet en alminnelig plan- og bygningslov, så var dette et område, et tema for regulering. Likt med veier og jernbane og annet den gang. Og så har det vært mange reguleringer opp gjennom tidene. Det har vært mange dellover før det ble tatt inn i plan- og bygningsloven og skjerpet i den siste plan- og bygningsloven. Og det har skjedd en stadig skjerping av byggeforbudet i strandsonen. Og jeg stiller jo spørsmålet, hvorfor det? Og det er fordi vi har ikke klart å følge opp lov eller lovintensjonene, slik som stortingspolitikere og departement og sentrale myndigheter har ønsket. Og derfor så er det som representant for staten at vi oppfattes så streng i strandsonen, men det er ikke statsforvalteren som er streng. Det er Stortinget og det er de sentrale myndigheter som er strenge, og vi er deres forlengte arm ut i lokalsamfunnet. Og det siste som har skjedd er jo da en revisjon av statlige planretningslinjen som kom i sommeren 2021. Og jeg synes det er en god forbedring. Den tydeliggjør fremhever disse nasjonale og regionale interessene og sier uttrykkelig at det er det som er meningen. Og det synes jeg også den klarer med en generell del som vektlegger og får veldig godt fram de lovfestede hensynene som skal vurderes og vektes. Altså loven legges til grunn og kommer fram på en annen måte enn det er gjort tidligere. Og så skal man merke seg at det er hensyn som gjelder for alle soner,
hele 100-metersbeltet. Og det er et så viktig budskap at jeg kommer til å gjenta det litt. Altså det er plan- og bygningslov 1-8, første ledd. Den gjelder for hele 100-metersbeltet. Og det er uansett hvor byggegrensen måtte bli satt. Disse hensynene skal vektlegges. Og det er altså at vi skal ta særlig hensyn til natur og kultur, landskap, allmenne interesser, friluftsliv. Og så ikke kan få understreket godt nok, gjelder altså uansett byggegrense, uansett zone, selv i utbygde områder. Vi har altså en zoneinndeling, ulike zoner, 2 og 3, aktuelt for Vestland. Men så dere gjerne husker fra departementet sine ord forrige gang, og det som står uttrykkelig i SPR-en, zoneinndelingen tar ikke fullt ut hensyn til de lokale forskjellige byggepress og verneverdier i den enkelte kommune. Det er altså en mulighet for, og det skal endres eller varieres med strenghet i den enkelte kommune. Og det er uansett hvilken zone. Altså zone 3 kan i enkelte områder nærme seg zone 2. Zone 2 kan ha områder som er mindre strenge, men kan også ha mer strenghet enn ellers man vil legge til grunn i zone 2. Og dette varierer etter byggepresset og den tilgjengelige strandzonen. Pluss at vi må se det opp mot disse konkrete verneverdiene og de allmenne interessene, slik det kommer til uttrykk i plan- og bygningsloven 1-8 første ledd. Og da er vi det at vi må finne den tilgjengelige strandzonen og vurdere dette, hva som er utbygd strandzone, hva som er topografien, hva er faktisk fysisk tilgjengelig. Og der har vi veldig ulik topografi i Vestland, og det er ikke alltid vi har så mye fysisk tilgjengelig strandzone. Og så må vi være fullstendig klar over at urørt strandzone, det er ikke det samme som tilgjengelig strandzone. Jeg håper det er tilstrekkelig illustrert. For det kan gjelde mange steder, særlig i Vestland. Strandzoneveilederen den fremhever også at vi skal ha planlegging. Vekt, stor vekt på planlegging. Jeg ble kritisert av fylkeskommunen her for denne illustrasjonen, og vi er hjertens enige om at det er ikke akkurat et planlagte, og det er det som er meningen. Slike tilfeller skal vi bort fra. Vi skal ha god planlegging og unngå denne bit-for-bit-utbyggingen som nok er grunnlaget for at vi får stadig strengere regelverk i strandzonen. Så skal det bidra til at det ikke blir så strengt i Vestland, så er det å unngå bit-for-bit-utbyggingen og planlegge godt og gi rom for de allmenne verdiene. Og da må det også gå inn og se på tidligere reguleringsplaner. Der er kommet ny SPR. Den krever, den sier uttrykkelig selv, at du skal ha en gjennomgang av tidligere vedtatte reguleringsplaner, og den krever i seg selv en ny gjennomgang av vedtatte planer. En rekke spørsmål som stilles her, som må tas opp til ny vurdering i de gamle reguleringsplanene. Dette er rett og slett et eksempel på at festen er over. Nå må vi tenke nytt og planlegge for de gode måltider og de gode sammenkomster. Og da er vi over til den gode gamle gjengangeren som dere sikkert kjenner. Plan er ferskvare, og det må revideres. Og så får vi håpe at denne veilederen kan være en godt bidrag på veien og hjelpe dere rett og slett i å få en ny planlegging. Og da gir jeg takk for meg. Ja, flott. Takk, Svein. Da har vi kanskje etablert litt av rammene for arbeidet videre med rettleieren og på en måte strandzonevernet. Så nå går vi over til selve rettleieren. Og da er det ABO Plan og arkitektur med Caroline Eldøy og Turid Verdal som skal ta oss gjennom denne økten her. Så vær så god til dere på Stord. Takk skal du ha, Eva-Katrine. Og takk for tilliten og for et spennende oppdrag med å forme en ny strandzonerettleder for Vestland. Vestland fylke er jo eneste fylke
tror jeg da, i landet som ikke har innlandskommuner. Alle kommuner har grenser til sjø. Så det er vel få plantema som engasjerer både faglig og politisk mer enn bruken av dette verdifulle 100 meters beltet, som har så store bruks- og verneinteresser. Så det er jo da derfor med en stor porsjon ærefrukt vi går inn i dette arbeidet. Vi gleder oss til å fortsette arbeidet. Vi ønsker innspill fra kommunene, sånn at vi får utarbeid en så god rettleder som mulig. Vi har delt dette her opp i to bolker. Den første da handler en del om kartlegging. Det overordnede bildet. Jeg skal prøve å ikke gjenta for mye av det som allerede er sagt. Så har vi åpning for innspill. Så kjører vi en bog til, som handler om planlegging og der vi inkluderer byggegrenser. Som presisert fra statsforvalter, arealbruken i strandsonen, den skal i hovedsak avklares gjennom planlegging, primært kommuneplan, og ikke gjennom dispensasjoner. Og denne rettlederen, målet med denne er jo at den skal fungere som et verktøy til bruk og nytte for kommunene gjennom deres planlegging og forvaltning av strandsonen. Rettlederen, den skal, som nevnt, bygge på og den skal utfylle statlige planretningslinjer for strandsonen. Vi skal forsøke å tydeliggjøre forskjellene mellom zone 2 og zone 3. Han skal være digital, en nettside med tekst og lenke, bilde, kart og figurer. I håp om at det da vil bli en lett tilgjengelig rettleder. I forrige plannettverk så ble det nevnt på en hovedstruktur for dette arbeidet, og jeg kommer ikke til å gjenta disse tingene her, men vi vil søke å ha en del praktisk gjennomføring og en del metode. I håp om at det da vil hjelpe til å gjennomføre dette arbeidet. Vi kjenner jo strandsonen i Vestlandet. Den er jo kjennetegnet av mangfold og store kontraster. Langs denne lange kystlinjen i fylket så finner vi et veldig variert landskap. Fra holmer og skjær, store øyer i vest til smale fjorder i øst. Et rikt biologisk mangfold, kulturminner for mange tidsepoker, attraktive strender og båtutfartsområder og et landskap som er rikt på opplevelsesverdier. Og alt dette kan vi være stolte av. Og det gir jo en god grunn til varsom og langsiktig planlegging i forhold til utbygging. Og nærhet og tilkomst og utsikt til sjø, det er jo et gode og en attraksjon med å bo og ferdes i Vestland fylke. Og dette må vi forvalte på en god måte, sånn at verdien blir opprettholdt og at det kommer flest mulig til gode. Ikke minst så må vi sørge for at kommende generasjoner også får oppleve dette her. Strandsonen er jo også viktig i brukssammenheng. Vi har mange byer og sentrum som vender seg imot sjøen. Det er viktig å få en god planlegging for deg. Den er viktig i næringssammenheng. Vestland er jo en region med store, rike naturressurser, sterk industri- og næringsmiljø og tunge kompetansemiljø. Så behov for tilknytning til sjø, for utvikling av næringsaktivitet, og bygge arbeidsplasser, da skal jo også tillegges vekt når interessene skal prioriteres. Ja, en liten kommentar til bildebruken, kanskje på forrige, og en liten oppfordring. Her har vi samlet en del bilder, en del av de har vi tatt selv, og noen har vi plukket ifra nett, eller stålet som det heter. Da er jo ikke noe vi kan publisere. Så vi ber egentlig kommunene om å sende oss gode og relevante bilder, sånn at rettlederen kan speile hele fylket vårt. Så sitter dere på gode og relevante bilder, så send de gjerne til oss, så vi kan bruke de videre. Ja, hvordan skal vi da sikre disse verdiene? Vi kjenner plan- og bygningsloven, og vi kjenner til statlige planretningslinjer. Utfordringer sånn som vi kjenner det, da er jo å framskaffe godt egnet grunnlag
för att synliggöra och prioritera mellan dessa värderingar vi ska ivareta i strandzonen. Och här har kommunerna en viktig och till tider utfordrande uppgave med att balansera dessa intressen. Det är ju något vi hoppas att vägledaren ska bidra med. Jag ska inte gjenta detta här som statsförvaltaren allerede har nämnt på i förhåll till SBR. Ja, alltså det som vi har, vi kommer att förhålla oss ganska tungt till den SBR:en och den tydliggör ju behovet för att kartlägga strandzonen. Inte minst för att kunna göra ytterligare differensiering lokalt i kommunerna än det som zonindelningen lägger upp till. Så då, nu går jag lite grann kjapt här och börjar att snacka lite mer om kartläggning. Rättläraren ska visa en metode för kartläggning. Den ska Ture komma närmare in på. Men kartläggning av strandzoner, det är ju det grundlag för prioriteringar mellan bruk och värn. Det är ju det viktigaste verktyget kommunerna har för förvaltning av strandzoner. Det kan vara hensiktsmässigt att ha ett grundläggande inledande arbete där man ger en kartläggning av den existerande areal- och plansituationen i kommunen. För att få översikt över nedbyggd strandzoner, graden av tillgängliga strandzoner. Den kan ställa sig spörsmål, vad arealformål är det som präger dagens situation i strandzoner i kommunen? Har kommunen speciella behov eller utfordringar i enkelte områden? Hur stort press är det på byggingen i strandzoner i kommunen? Och är det olikt byggepress i de olika områdena? Ett sådant förberedande arbete det vill ju ge ett värdefullt översiktsbilde. Och kan också vara med och peka på områden som man då ska kartlägga i lite mer detalj där man går in och genomför en kartläggning av den funktionella strandzonen. Och begreppet funktionella strandzoner, jag var Katrine nämnde på det, då är ju ett begrepp som blev definierat och förankrat första gången genom fylkesdelsplan för kustzoner i Hordaland i 2001. Begreppet och metodutvecklingen de blev vidareutvecklade i förprojekt för interkommunal plan för strandzoner i Sunnhordland. Och detta var ett samarbete mellan kommunerna, fylkeskommuner och fylkesmann som det då hette. Nu är begreppet och förankrat i SBR. Funktionell strandzoner som begrepp det har varit omdiskuterat och inemellan så har det visat sig utfordrande i bruk. Något som visar att det är ett tydligt behov för klara retningslinjer och god metodbeskrivelse. Nu tar vi tak i detta begreppet och dina kartläggningar på nytt och har i arbetet med rättläraren försökt att tillpassa dina kartläggningsmetodiken till SBR. Det är ju inte en ny metod detta här. Den har varit utprövd i ganska många kommuner. Där sitter några kommuner här idag så har genomfört kartläggning av funktionell strandzone. Definitionen den står ju överlag. Det är den zon som står i inbördes direkta samspel med sjön, både ekologiskt, topografiskt och eller bruksmässigt. Och den kan vara smalare eller bredare än 100 meters bälte. Enkelt sagt, kartläggning av funktionell strandzone det är kartläggning av områden med strandzonevärdier. Och ett litet poäng till slut i förhåll till kartläggning här för att släppa tur i till. Denna kartläggning är ju ett fagligt arbete som en genomför. Och den ska genomföras på samma måten, enten en kartlägger område i zone 2 eller i zone 3. Då tror jag ger ordet vidare till Turi. Yes, då ska jag gå lite mer in på detaljerna och konkret om metodik för kartläggning av strandzoner. Så inledningsvis tänker jag måste säga lite om varför ska man driva med det här. Och det är ju SBR. Vart är eko här? Ja, bakgrunden för kartläggning av strandzoner och metodiken ligger i SBR som säger både i formålsparagrafen, de generella rättningslinjerna och specifikt i 6.1 och 6.2 att naturmångfald, kulturminne, kulturmiljö, friluftsliv och landskap ska tas särskilt vare på i strandzoner.
Videre så sier SPR i 6.5 at om byggegrense, at hvis det skal settes annen byggegrense enn 100 meters belte, må de konkrete strandsoneverdiene kartlegges. Vi ønsker i veilederen å legge fram en metodikk for denne kartleggingen med eksempel, og det er det jeg skal vise i det neste arket. Utgangspunktet for kartleggingen er de punktene 1-5 her, som SPR, som da er sagt spesifikt i SPR. I tillegg så er det naturlig å supplere med informasjon om dagens planstatus og infrastruktur. Samlet vil denne kartleggingen av verdiene gi et grunnlag for en helhetlig vurdering og kartlegging av den verdifulle strandsonen. Sentralt i arbeidet er innsamling av kjent kunnskap, vekting og vurdering av den faktiske situasjonen. Og enda mer viktig i dette er jo at arbeidet er kunnskapsbasert og det er etterprøvbart, slik at det kan sjekkes ut i etterkant. Samlet så vil dette, metodikken som vi legger frem støtte kravet i SPR 6.5 om å sette byggegrenser. Så skal jeg gå inn litt konkret på de konkrete temaene. Jeg begynner med naturmangfold. SPR er tydelig i punkt 6.1 på at planlegging i strandsona skal ta hensyn til naturmangfold, og videre at verdifulle forekomster av naturtyper og arter må tas vare på. Det sentrale i arbeidet her er jo å se på kartleggingsarbeidet, er å se på hva areal som står i direkte økologisk samspill med sjøen. Det vil si areal som er knyttet til strandsoner med kvaliteter og relasjon til økosystem i eller ved sjøen. Eksempelvis kan det være strandeng, sumpskog eller arter som har leveområder i strandsoner, sånn som ender eller vadefugler og så videre. Datagrunnlaget en bruker kan være både kartlagt areal, altså kjente registreringene som en finner i naturbasen eller sånn type kartlegging, men også hverdagsnatur som ikke er direkte kartlagt. Det kan for eksempel være grønne lunger eller generelt større sammenhengende grønt område. I tillegg så er større vassdrag og elveos relevant å trekke inn i vurderingen. I lag med tema landskap er målet å ta vare på verdifulle forekomster i naturmangfold i strandsoner. Kulturminne og kulturmiljø er spesifikt nevnt i 6.1 i SPR, og viser til at det skal legges vekt på å bevare karakteristiske kulturlandskap, kulturmiljø og enkeltstående eksempel på den særegne kystkulturen i området. Sentralt i denne kartleggingen og vurderingen er kulturminne, miljø og landskap som har en bruksmessig eller topografisk sammenheng med strandsoner. Sjørelaterte kulturminner som understreker relasjonen mellom sjø- og landbasert aktivitet gjennom historien er noe som man må kjenne til og ha med seg i vurderingen. Det kan for eksempel være en gravhaug fra vikingetida, der det er utsikt til sjøen, eller mer konkrete ting som en gammel handelssted, et naust, et sjøhus eller en kystgård som er fra nyere tid. Gamle naustmiljø og sjøbruksnaturlig er naturlig inkludert i den verdifulle strandsona. Det samme er det åpne kystlandskapet som er dannet av kystbonden, enten om det er kystlynghei eller om det er dyrka mark. I lag med tema landskap så er målet å ta vare på verdifulle kystkulturen vi finner i fylket vårt. Friluftsliv. Der er SPR tydelig i punkt 6.2 og viser at grunnlaget for allmenn rekreasjon i strandsona skal trygges og utvikles. Sentralt i kartleggingsarbeidet her er å finne areal som står i bruksmessig eller topografisk sammenheng med strandsona. Hensynet til faktisk og potensiell bruk av og tilgjengelighet til og i strandsona og opplevelser er viktige elementer å ha med seg. Det er relativt god oversikt på friluftsområder i kommunene gjennom både regionale og lokale kartlegginger. I tillegg så har den også statlig sikret friluftsområder som datakilder. Det er naturlig hvis områder er knytt til strandsoner og inkluderer de her områdene i den funksjonelle strandsonen.
Men så jo friluftsliv så mangt. Det jo ikke bare de kartlagte områdene. Det jo fra vanlig opphold, bading, fiske, ferdsel i sjøen, opplevelser for eksempel til å oppleve gamle, eller se gamle bygningsmiljø, en fin føggel eller en fin blomster. Og det egentlig ganske stor variasjon fra person til person kan egentlig hva kaller det, kvaliteter og opplevelser en egentlig legger vekt på. Men det som felles jo kvaliteten på området. Hvor tilgjengelig det? Er det brøtt i området? Og så videre. Og sånn som figuren eller ene bilde som Svein viste tidligere, så det jo mange plasser der det stupbratt til sjøen, som gjør at det lite fremkommelig, eller at det innmark helt ned til sjøen. Det å ha en analyse og en kjennskap til topografien nyttig i sammenhengen med å se på verdi knyttet til friluftsliv. Og derfor så tema friluftsliv, sånn som de to årene som jeg tidligere snakket om, bør vurderes i lag med tema landskap. Så kommer jeg til det store bolken, landskap. Og der SBR tydelig i punkt 6.1 at karakteristiske hovedtrekk i landskap bør opprettholdes. Videre at landskapet langs kysten viktig som grunnlag for opplevelser og kilde til identitet og livskvalitet for innbyggere. Ved planlegging må det tas hensyn til å bevare landskapskvaliteter og tilpasse bygdemiljøet til omgivelsene. I det her legger det jo at kystlandskapet visuelt mer sårbar enn andre og bør av den grunn tas vare på. Sentralt i kartleggingsarbeidet så det jo å finne områder som har en topografisk sammenheng med strandsoner. Og perspektivet en må ha i det her kartleggingsarbeidet landskapet sett fra sjøen og dermed landskapspåvirkning fra sjøen. Landskap det består ikke bare av urørt terreng, men kan også inneholde bygg og infrastruktur som en del av med å danne identitet og barriere. I kartleggingsarbeidet må man se på og vurdere verdier i sammenheng med landskapsrom som kan vende seg mot sjøen eller strandsoner, det vil si området åpent eller det eksponert. Dette kan være områder som laget og avgrenset av terreng, innmarksområder eller kulturlandskap. En har landskapselement eller formasjoner som med å danne landemerker eller kulturhistoriske referansepunkt, som for eksempel et nes eller et høgdedrag eller et punkt, som da naturlig å inkludere i den funksjonelle strandsona. Det samme estetiske kvaliteter som ubrutte drag eller linjer i landskapet som danner sammenhengende grøntområde. Avgrensningen av den funksjonelle strandsonen knyttet til landskap den krever lokalt kartleggingsarbeid. Man må kjenne på en måte og se hvordan landskapet ser ut. Der blir det blant annet litt interessant å høre hva blir sagt litt senere i dag i forbindelse med den 3D-modellen. I det arbeidet som vi selv har gjort knyttet til den kartlegging i strandsona, så har vi vært på befaring. Altså vi har vært ute en hel dag i båt, rett og slett, og kjørt rundt og kikket. Jeg nevnte tidligere det med at det hensiktsmessig å ha en oversikt på, eller gjennomføre en analyse av topografien, i tillegg til den kalte feltbefaringen eller 3D-kartleggingen. Det vil forenkle arbeidet med å vurdere for eksempel om bratt topografi mot sjø kan være et kriterie for den funksjonelle strandsona. I tillegg vil det, om det finnes landskapsanalyser eller stedanalyser, være nyttige datakilder for arbeidet. Jeg nevnte også, det var de fire punktene som spesifikt nevnt i SBR. I tillegg så det jo relevant å se på eksisterende infrastruktur og planstatus.
Det er viktig som bakgrunnsinformasjon og datakilder, og sentralt i forhold til om arealet har en topografisk eller en bruksmessig sammenheng med strandsoner. I dette arbeidet så er det viktig å se på skala og nivå om eksisterende infrastruktur eller planstatus skal være forhold som er med på å påvirke vurderingen av den funksjonelle strandsonen. Altså det er på en måte et supplement til naturverdiene som jeg tidligere snakket om. Jeg kaller det de grønne verdiene, punkt 1-4 i SPRD. For eksempel så kan bebyggelse på et nes i utgangspunktet kanskje være en barriere mot sjøen, men på grunn av landskapsrommet og virkningene så blir det neset med den bebyggelsen en del av den funksjonelle strandsonen. Når det gjelder vei så må man tenke på om det er hva type vei det er, og om i hva grad veien danner en barriere eller ikke. Forskjell på en stor hovedvei eller en skogsbilvei. En må også se på hva type bebyggelse det er imot sjø. Eksempelvis så vil naustmiljø, sjøbruksmiljø, et handelssted eller spredt bebyggelse være en naturlig del av den strandsonen, den funksjonelle strandsonen. Mens konsentrert bebyggelse som ligger tett og på rekke, ikke nødvendigvis var som en del av den funksjonelle strandsonen. Det kan være en barriere for både bruk og topografisk. I tillegg bør en se på det med planstatus. Er det en ny eller gammel plan? Er det et tydelig skille mot sjø med formål eller byggegrenser? Inneholder planen allmenne interesser som badeplasser, friområder, strandpromenader eller lignende som er en naturlig del av den funksjonelle strandsonen? Og ikke minst er planen i samsvar med retningslinjene til SPR. Den litt tilbake til det med miljørevisjonen. Så her er litt sånn kjapt gått igjennom, kall det bakgrunnsinformasjon som man har hentet inn, og litt om hva området som er en naturlig del av den verdifulle strandsonen. Skal jeg vise et kart. Dette er et eksemplifisert område. Ingen reell plass, ingen reelle tiltak. Viser kanskje en forenklet verden, men det er jo gjort for å på en måte tydeliggjøre metodikken, hvordan du kan bruke det videre. Jeg vil også si at det er lagt inn en god del kallet forutsetninger i dette eksempelet, som gjør at sånn blir den funksjonelle strandsonestreken satt. Og kanskje når du skal i gang med, eller at du er gjennomført, at du har den erfaringen fra før, vi ser at det her er jo ting som ikke kalles stemme med den her forenklede situasjonen som jeg skal vise her. Første steg i kartleggingsarbeidet er jo å hente inn kjente data. Hente inn fra databaser, rapporter og så videre. Samle det i et kart, få en oversikt, se en sammenheng i området. Det dere ser i kartet her er det grønne området helt i vest, jeg kaller det i vest, er et skogkledd område med sumpskog. Det er registrert i naturbasen som en naturtype. En har det blå området midt i. Det er en badeplass, en fiskeplass, med stier og nettverk på området. En har i nord et kulturminne i lag med et gammelt naustmiljø, som sier noe om historien i området. Det er ulike landskaps, både element og rom i området. En har i sør, vist med litt oransje farge, et innmarksområde som danner et åpent landskapsrom. En har bratt topografi mot sjøen. Det er da vist med rød avgrensing. Og i tillegg så har den der friluftsområdet er registrert og et utstikkende nes. Ellers så er området stort sett ubebygd. Det meste er naturområdet. Så er det to delområder med bebyggelse. En har det i nord med bygninger og infrastruktur som er regulert boligformål i gjeldende kommuneplan.
Husa ligger tett. Det danner en barriere mot sjøen. I sør så det tre bygninger, bolighus. De ligger spredt. Det LNF spredt formål i kommuneplanen. Bygget den ikke i seg selv en barriere imot sjøen, for de ligger såpass spredt. De to husene i øst ligger ganske høyt i terrenget og ikke eksponert, mens det huset i vest ligger i et åpent landskap og eksponert. Det på en måte, jeg kaller det historie for området, når man danner seg et bilde av det. Da jo neste steg å sette streken for den verdifulle strandsonen, den funksjonelle strandsonestreken, kaller det. Det samme kartet, men nå har det kommet inn en blå strek, som da på nedsiden av den blå streken, da den verdifulle strandsonen. Og hvis vi følger streken fra nord og går sør gjennom, så det i nord veien og bebyggelsen som danner en tydelig og klar barriere mellom strandsona og annet areal. På oppsida av veien helt i nord der, så det bratt i tillegg, som gjør at det en enda tydeligere barriere. Naustad, det kulturmiljøet, kulturminnet i nord der, det en del av den funksjonelle strandsona. Videre sør for boligområdet så det bratt topografi på nedsida og mot sjøen. Den danner en topografisk barriere i lag med en del av bebyggelsen. Den funksjonelle strandsonestreken satt et stykke inn på land i forhold til den bratte området for å hindre at de eksponerte arealene bli en del av strandsonen. Midt i området så det friluftsområdet. Hele friluftsområdet, selv om det ligger utenfor 100 meters beltet, en del av den funksjonelle strandsonen. Her det en sti og ferdsel for allmennheten som er viktig å sikre helt opp og forbi 100 meters beltet, kanskje på 120 meter her. I tillegg til at det friluftsinteressen blir ivaretatt. Her så jo det utstikkende neset også, altså landskapselementet, viktig å ta vare med og få inn i den funksjonelle strandsonen. Så kommer vi sør for friluftsområdet, så har du både den spredde bebyggelsen, en har bratt topografi mot sjøen, bygget i seg selv, den ikke en barriere sånn som i nord. Derfor så det landskap med bratt topografi, eksponeringsgrad, som grunnen til at den har satt den funksjonelle strandsonen i overkant av det bratte partiet. Lenger vest, den ene boligen som ligger i vest, den blitt en del av funksjonell strandsone, fordi den en del av det åpne og eksponerte landskapsrommet som innmarksarealet danner, som ligger vest for det. Videre, helt i vest, så det naturtypen som var kartlagt, som inkludert i den funksjonelle strandsonen. Samtidig det ikke grunnlag for å sette den funksjonelle strandsonen helt ned til naturtypen, fordi det en del av det store landskapsrommet som innmarka har dannet, en del av det området. Altså det er ingen topografiske barrierer som gjør at den skal avvike 100 meters beltet i det området. Det her et eksempelområde som viser at en må ikke bare se på friluftsliv, en må ikke bare se på naturmangfold, en må ikke bare se på landskap, men en må se ting i sammenheng når en gjennomfører den detaljerte kartleggingen av den verdifulle strandsonen. Da tenkte vi skulle åpne opp for spørsmål og innspill. En kan ta det nå, eller vi kan ta det i slutten av presentasjonen. Um,
Jeg tenker at da kan folk bare ta opp hånd, så kan vi prøve å styre litt hvis det spørsmål og innspill til denne delen om kartlegging. Det hadde gjerne vært interessant å ha hørt. Det nok en del kommuner her som har gjennomført kartlegging, og litt refleksjoner og erfaringer ifra den jobben hadde også vært interessant å hørt ifra. Nå jo dette her en ganske, altså det jo en metodikk som har brukt i ganske mange år i en del kommuner. Ja, så her. Ingvild Høydahl fra Gull. Jeg husker ikke. Men da, vær så god til deg, Ingvild. Hei, hei. Takk for det. Jeg har litt dårlig nett, så jeg lar kameraet være av. Men jeg synes det har vært en veldig fin gjennomgang til nå, og så har jeg noen tanker om den siste biten her. Det er veldig på en måte tydelig, sant? Sånn som dere har gjort det. Sant? Det er en veldig god måte å forklare poenget, men realiteten er jo ikke sånn i kommunene. Sant? For i kommunene så ligger jo alle disse fargene og disse husene her oppå hverandre omtrent. Så frem til nå så er jeg veldig redd for at dette her skal bli en rettleier som er veldig teoretisk, basert på det som er sagt sagt så langt i presentasjonen. Så jeg håper virkelig at vi kommer til å spille inn ting, og jeg håper kommunene som er med her også kommer med innspill som er relatert til våre konkrete problemstillinger da, i kommunene. At dere får med dere det. Sånn at det blir på en måte et verktøy som vi kan bruke, og ikke bare noe som som rettleire kanskje har en tendens til å bli på en måte alt for teoretiske da. Så det var innspillet fra meg. Vil dere kommentere litt fra ABO? Eller skal vi bare ta det litt sånn ja, fortløpende? Vi kan godt ta en liten kommentar. Det er jo, vi skjønner godt da innspillet der. I forhold til dette med det teoretiske. Og at når en kommer ut i konkrete situasjoner, så er det ikke så veldig lett å bruke det. Og da er jo noe som vi må prøve etter beste evne å formidle gode eksempel som er tatt ifra på en måte real life. Men det er klart at det er vanskelig å unngå at det blir litt teoretisk også. Det som vi må gjøre i tillegg til å beskrive en metodikk, det er jo også å se på dette her med forholdet mellom zone. Altså, for en del av ansvaret for kommunene nå, det er jo å balansere og prioritere mellom disse verdiene. Og der er det jo litt skille mellom zone 2 og zone 3. Altså, i hva grad hvordan du vektlegger og hvordan du prioriterer mellom disse verdiene. Så vi tar det med oss, og vi forstår veldig godt at en kan være redd for at dette blir et teoretisk, i hovedsak et teoretisk arbeid. Ok, da går vi til neste på listen. Det er Louise Vestbøstad fra Stord kommune. Vær så god. Ja, hei. Vestbøstad her, ja. Veldig spennende så langt. Og denne kartleggingsmetodikken har jeg jo erfaringer fra. Og tenker at den er veldig, ja, veldig god og brukbar. Og selv om disse ulike zonene kommer oppå hverandre, og det er jo slik i strandsoner vår at et område har gjerne flere verdier samtidig. Og det er det jo fullt mulig å fange opp med denne metodikken. Men jeg hadde et spørsmål i forhold til, dere var så vidt litt inne på det nå, tenkte jeg kanskje det kan utdype det litt. I forhold til, hvordan vil denne kartleggingen være, enten du er i zone 2 eller 3? For altså, der er jo en litt ulik vektlegging, altså verdisetting rett og slett, av ulike forhold.
enten om du ligger i zone 2 eller 3, i hvert fall i forhold til hvor en eventuelt kan tillate en ny bebyggelse. Der er jo brukt ulike begrep, som for eksempel med betydning for allmenn interesse i zone 2, så er det at det har en spesiell verdi i zone 3. Hvordan kan en på en måte fange opp den ulike verdisettingen i kartleggingen? Er det noe som er tenkt på? Vil det bli gitt noen føringer for det i denne rettleieren? Jeg kan svare litt på den. Utgangspunktet, kartleggingen, er tenkt lik imellom zonene. Fordi det er den verdifulle strandsona, uavhengig av på en måte zoneindeling. Så er jo mer, kanskje det du snakker om nå, er jo å kalle det forvaltninger og planlegginger i etterkant. Altså, skal den utfordre den verdifulle strandsona med bebyggelse eller ikke? Eller skal den, ja, og der er det jo ulikt mellom zone 2 og 3. Hva som SPR åpner opp for. Men kartleggingsarbeidet som sådan, den verdifulle strandsona, der er nok metodikken ganske lik, har vi tenkt nå i alle fall, at mellom zonene. Svein Kornerud har lyst til å kommentere litt på akkurat dette også. Så vær så god, Svein. Jeg har bare lyst til å si meg fullstendig enig med Turi. Det er kartleggingen, og det vi inne på her, det er den samme uansett zoneindeling. Og så er det det etterfølgende vekting av de ulike elementene som da kan komme noe annerledes ut i zone 2 og 3, så aktuelt for oss. Så denne metodikken, den kan man legge til grunn, uansett zone. Takk. Ja, så er det Åse Midtgaard Skrede fra Kartverket. Vær så god, Åse. Ja, hei sånn. Kartverket, ja. Da er jo jeg opptatt av kart. Så det var det første jeg tenkte på her nå, eller første spørsmålet, så det handler vel om hvordan det ble samsvar mellom teori og praksis. Og her lurer jeg litt på, når jeg ser mange fine farger og forskjellig på et kart, hvordan er dette tenkt å gjøres i praksis? For dette, det viser litt mye mer. Det er å ha tegneregler og produktspesifikasjoner på forskjellige temaer som vi har ønsket å ha inn i et kart. Og mange av disse temaene finnes jo gjerne i andre databaser fra før, så litt... hvordan en tenker at en skal få gjort en kartlegging i praksis? Jeg kan svare. Akkurat det her eksempelet, det er laget i PowerPoint. Ja. For å gjøre det veldig sånn ukjennbart, og at det er veldig eksempelområde. En finner kanskje igjen at natur er ofte grønt, friluftsliv er ofte blått, men sånn som kanskje det som er naturlig når kommunene skal sette i gang med arbeidet og en skal samle data, er jo å bruke VMS-tjenester, og da er jo på en måte tegnereglene for naturtypene er jo allerede satt, og at en bruker egentlig de kalle tegnereglene og som finnes allerede i dag, for det som er her er jo å kalle kjente registreringer, legger jo allerede i databaser med si tegnforklaring. Akkurat hvordan funksjonelle strandzone, altså streken, eller om det skal være arealzone ut av det, da er en annen ting. Da er den vist med blått for å bare fremheve. Jeg hadde vel et ark tidligere her, som er bare et eksempel. Den figuren her oppe til høyre, det
Det er et eksempel på et type kart som vi har laget I forbindelse med funksjonell strandsonekartlegging. Da har den dyrket mark som har typiske vanlige fargene. En har bratte områder har den kanskje laget egen på som rød. En har I tilfelle her så var det ikke noe friluftsområder og sånt, men ja. Tanken vel kanskje at den kan bruke kjente og gjenkjennbare tegneregler. Men da tenker du det veldig fint hvis det på en måte kommer noen avsnitt om det I veilederen, sånn at der det finnes, så bruk sånn og sånn. Og når du sier for eksempel der kan hende det ikke finnes, så da har vi gjort sånn og sånn. Sånn at det blir på en måte enkelt for kommunene å gjøre den kartleggingen, og ikke minst at den blir lik fra kommune til kommune. Også kanskje et viktig punkt som vi opptatt av. Når en først gjør en sånn jobb, at en får kartlagt det på en sånn måte at det kan gjenbruke data I andre sammenheng senere. Det vi veldig opptatt av, vi som jobber med karta. At en ikke gjør et stort stykke arbeid som ikke kan gjenbrukes I andre sammenhenger. Så ta med et punkt om den praktiske kartleggingen der. Jeg ser det noen som klapper opp, så da håper jeg det noen andre som enig med meg. Yes. Bare en liten kommentar til det siste du nevner på. Vi helt enige. Dette her det blir utrolig viktig at det arbeidet som blir gjort på en god måte og sammenlignbart og etterprøvbart. Og ikke minst så jo for veldig mange kommuner så dette et ressurskrevende arbeid. Sånn at å gjennomføre dette for store deler av kystsonen si, så jo dette noe som du gjør ikke så veldig mange ganger. Det mulig å inn og revidere noen områder etter hvert, men det jo et stort, I utgangspunktet, engangsarbeid som det verdt å legge litt ressurser I. Ja, det flott. Det blir veldig spennende å følge med I fortsettelsen her. Så. Ja, noen flere har på hånden nå. Hanne-Marie Utvær fra Stad kommune. Hei, ja, det var veldig... veldig fin presentasjon og kjekt å høre, og det høres veldig matnyttig ut. Det var min første reaksjon da. Så det ser jeg veldig fram til å få en mal på hvordan vi kan gjøre dette her I praksis. Men jeg ser jo dette her at det blir veldig, veldig krevende å gjennomføre det, men det vil jo gjerne gjøre prosessen med en arealdel, for eksempel, da. Det vil være mye lettere når vi har fått alt det her I bunn. Men sånn så kunnskapsgrunnlaget før vi kan begynne med en kartlegging av funksjonell strandsone. Det litt I rekkefølge her. Nå snakker vi litt om å begynne på revisjon av en stor arealdel på hele Stad kommune, så innebærer del av Gamle Vågsøy som har en plan fra 2002, og så det Eid kommune sin plan fra 15, og Selje kommune fra 17, og noe finnes kartlegginger fra tidlig 2000-tallet, veldig, veldig variert bakgrunn. Så det snakk om å lage en kommuneplan for naturmangfold. Vi har fått gjort en kartlegging og verdsetting av friluftsliv. Vi har store verneområder nær sjø og noen nye I sjø. Så hvor mye kunnskapsgrunnlag bør være på plass for en kommune før vi begynner med den kartleggingen av funksjonell strandsone? For å ta det første først, skulle jeg si. Det jo et ressurskrevende arbeid. Det jo ikke noe å skjul. Men det som kanskje vi ikke har sagt veldig mye om, som vi kommer bittelitt tilbake til på neste ark, jo det med trengende egentlig å kartlegge den verdifulle strandsona I hele kommunen. Og det trenger den kanskje ikke, fordi det jo I de områdene med press at det behov for å være eller kjente hvor de verdifulle strandsonene sånn at det veldig store sammenhengende LNF-områder
så ikke behov for å prioritere de områdene. Så det nok en av de første tingene som man bør gjøre når man skal sette i gang med arbeidet, er å finne ut hva områder er i kommunen trenger å ha den kartleggingsarbeidet på, og se det i sammenheng med utbyggingspresset, hvor det ligger henne i kommunen. Litt med hva datagrunnlagen trenger. Dess mer kunnskap og kjennskap og detaljene har, dess bedre vil jo kartleggingen bli. Men har den ikke, så har den ikke på en måte heller. Skutt å si, det var veldig flott sagt, men det beste er jo å ha gjennomført en kartlegging av å ha en oversikt på hvor det er naturtyper, hvor det er friluftsliv og så videre. Men det er likt og ulikt hva som er gjort nå i alle fall av kartleggingsarbeid som et grunnlag for kartlegging av strandsoner. Den må på en måte, hver enkelt kommune må jo kanskje inn og se på hva har den i dag, kan selv kjenne på og se er mangelfullt og oppdatere deretter. Det er nok vanskelig å gi en fasit på at det og det må være på plass. Litt lokalt tilpassing. Her har kanskje Eva-Katrine eller Svein noen kommentarer. Jeg synes det er vanskelig å si sånn så her og nå hvor mye kunnskapsgrunnlag må på plass før du legger den funksjonelle strandsonen. Vi er jo også i arbeid med denne veilederen, så dette er liksom underveis møte med kommunene. Jeg var inne på her at jeg hørte det første som kom inn også med at virkeligheten er kompleks, som må avspeiles. Og vi går nok ikke rett inn i det, skal vi si, komplekse nå. Nå er det om å gjøre å ta fra det enkle og så gå videre. Og det er nå min oppfordring også til kommunen at man først og fremst ser, skal vi si, på hovedlinjene slik det kommer fram her fra ABO, og så prøve det enkle, få det på plass, og så gå videre inn i det komplekse for å få helheten i det. Men hvor du skal sette grensen og hvor mye som skal kartlegges, da tenker jeg sånn kvalitetsmessig, volumsmessig, det er nok... Jeg tenker at i utgangspunktet skal du gjøre det relativt grundig. Samtidig så er det klart du må avgrense der hvor det er påtenkt utbygging. Og det er jo to elementer inne. Det ene er hvor tenker man å legge inn noe utbygging, utbyggingsareal. Hvor er det allerede utbygging? Så er det behov for å sette en byggegrense. Og så inne i utbyggingsarealet, hvor skal man sette byggegrensen, og eventuelt også la det være styrende for formålsgrensen, som jo er det mest fruktbare i forhold til omgivelsene. Jeg er med deg, Eva-Katrine. Her har jeg også Markus Moen Werner fra Sogndal kommune skrevet i chatten her en grov oversikt før man begynner kartlegging i detalj. Kan begynne med kartlaget potensielt tilgjengelig strandsone. Det er hans tips, og det viste Fylkesatlas, som er et felles atlas mellom statsforvalteren og fylkeskommunen. Skal vi gå videre på det? Hanne-Marie, det ser du har hånden opp igjen. Er det på en måte litt mer på samme spørsmålet, eller har du noen andre kommentarer?
Nej, det var väl kanske lite för det samma, för att ja, en ting är att vi på något sätt ska bestämma oss på hur vi ska bygga och så kan vi kartlägga utifrån det, men jag tänker ju att den här kartläggningen ska ju vara med och visa oss hur vi kan bygga, sant? Alltså jag vill ha den andra tillnärmningen. Jag har lust att vi ska kartlägga de mest värdefulla områdena våra och beskytta dig mot all framtida utbyggning. Men det vill ju i sin tur då i zone 3 ge möjligheter för vissa typer av bygging i de andra zonerna. Så det är därför jag tänker liksom att ska vi göra det här så må vi ju göra det för hela kommunen. Alltså vi har en kommun med 9 skolebygder, för att säga, små tettsteder. Vi har 3 lokalcentrum, tror vi kallar det, och 1 kommunecentrum. Så det är nog en ting är nog hur vi är det där, men så har vi ju väldigt många grändesamfund som vi också önskar stå på lov att utveckla sig. Och det är klart tillgänglig strandzonproblematiken. Den är ju nödvändigtvis störst i de stora centrumen våra, så de 3-4 största centrumen. För det är där det är verkligen bygging i strandzoner och du egentligen kanske måste sätta dig i bilen för att få tillgänglig strandzoner. Men så ute i gränderna våra och i små bygd eller där bygden med skolor, där är det gärna lätt tillgänglig strandzoner i spaceravstånd. Så vad är det vi önskar att ta vara på här och hur är det vi måste prioritera och få tillgänglig strandzoner? Är det där det bor flest folk så att de ska släppa att köra till strandzoner? Eller är det där det bor väldigt lite folk men där det är massa strandzoner? Ja, nej, det var nog bara lite sånt filosofiska betraktningar. Eva-Katrin, jag kan ta en liten kommentar til deg. Det er en viktig presisering du kommer med her, egentlig i forhold til at det er jo litt med høne og egge, sant? Dette her også. Altså, skal du kartlegge strandsoner for å finne den verdifulle strandsoner i hele kommunen? For mange kommuner så vil jo da være veldig ressurskrevende. Og at det kan være, det er nødvendig og hensiktsmessig å gjøre en utvelgelse. Og derfor så er dette her, når en starter dette arbeidet, som vi snakket om litt sånn tidligere, da å gjennomføre en god sånn analyse av strandsoner, når det gjelder en sånn eksisterende arealstatus og planstatus, da er et fint inngang. Altså, og den vil være ulik fra kommune til. Vi må kjenne vår egen strandsone. Hva er utfordringene her hos oss? Hva er mulighetene? Og en sånn, dette er jo en ren digital analyse i utgangspunktet, der en samler da en har av informasjon og gjør noen vurderinger utifra da. Og da kan det være naturlig å peke på området der en går inn og gjør en mer detaljert analyse av og kartlegger funksjonell strandsone. Så forberedende arbeid vil være med å avgrense det detaljerte arbeidet. For store strekk med LNF, der en i utgangspunktet gjerne ikke ser for seg noe særlig utvikling, er det, sånn som jeg ser det, ikke noe store grunnlag for å differensiere 100 meters beltet. Så denne runden her må jo hver enkelt kommune ta. Svein vil også kommentere litt på dette, så slipper jeg til her. Litt oppfølging av Caroline, for vi følger samme tanken. Og min tanke var også at alle kommuner vil vel ikke bygge ut overalt. Noe vil være, som Caroline sier, ubebygde eller LNF-områder. Men hvis man tenker seg utbygging overalt, Anne-Marie, slik jeg skjønner du har i bakhodet ditt, så har du en litt mer utfordrende oppgave. Men jeg tør ikke si på dette stadiet hvor vi får ta med disse tankene videre inn, og jeg tør ikke si på dette stadiet og hvordan du skal vektlegge ene og det andre. Men det er klart at legger du opp til en relativt omfattende utbygging gjennom det meste av kommunen,
ja, så har du en oppgave å gjøre. Men så skal vi heller komme tilbake til om det er grunner for å prioritere mer det ene stedet enn det andre. Men det som Karl-Lin sier, at nå kjenner man vel kommunen godt fra før, og vet hvor de mest sårbare områdene, mest verdifulle områdene måtte være, slik at man kan styre litt i utgangspunktet. Takk. Kan jeg bare tenker jo ikke, tror ikke vi tenker at vi skal bygge ned hele kommunen, men vi tenker at vi skal jobbe videre med de levende bygdesamfunnene vi har. Sant? Vi har ikke lyst til å ta nye urørt og lage en satellitt bygd på en urørt plass, men vi har lyst til at bygdesamfunnene våre skal få leve og utvikle seg. Det er vår tilnærming. Nå er vi jo inne i egentlig den store strandsonediskusjonen, og det kunne vi nok holdt på med lenge her. Nå er det Rolf Raknes og Annelise Nes har jo også tegnet seg nå. Så tror jeg vi setter en strek der, sånn at ABO får ta resten av sin presentasjon. At vi kommer litt inn i, holder programmet litt. Grann. Så vi kommer sikkert tilbake igjen til mange av disse spørsmålene som egentlig er overordnete. Men vær så god, Rolf Raknes fra Alver. Hei, jeg har en litt annen innfallsvinkel, eller vil litt tilbake inn til kartet og måten dette er representert på. Og, vi har jo gjort en sånn øvelse, i alle fall for Radøy når jeg var der. Og det som er litt utfordrende, det er at en får knytte det en gjør i kartet med det en diskuterer i den verbale delen av analysen. Og jeg kunne godt tenke meg at når jeg nå skal inn i et nytt arbeid med ny rettleder, at jeg kunne sett på mulighetene til å, sier jeg nå, tenke digitalt, se på mulighetene til å knytte den verbale delen, altså de vurderingene en har gjort, til det fysiske punktet i der en har plassert funksjonell strandsonelinje. For det som ofte har vært problemet etterpå når en skal bruke dette kunnskapsgrunnlaget, altså denne analysen i planarbeidet, er at menigmann forstår ikke hva dette går ut på. Og dermed så har vi fått ganske mye konflikter ut av analysen faktisk, fordi at folk synes det ser helt idiotisk ut. Og det er fordi at de ikke ser ofte argumentasjonen som gjerne står i en tabell for seg. Når vi lagde den for Radøy, så valgte vi å lage noen sånne kartindelinger med enkeltkart som, med egne rammer rundt hele kystkonturen. Men det ble utfordrende å se sammenhengen mellom den tekstdelen og kartdelen. Så utfordringen er, eller innspillet er, å gjerne se på om det er muligheter til å eventuelt få noen infopunkt inn i kartet eller noe sånt som kan på en enkel måte hente opp en tekstlig argumentasjon for hvorfor denne funksjonelle strandsonelinjen er havnet akkurat der den er havnet. For det kan være ulike hensyn etter hvor du er henne. Sånn som det også viser i dette eksempelet. Så det er et konkret innspill til arbeidet videre. Ja, nei, men takk for det. Det tar vi med oss, og ABO, dere noterer også. Gode innspill her. Mm-hmm. Fint. Da er det Annelise Nes i Kvinnerad. Vær så god. Ja, takk. Jeg vil bare støtte litt av Hanne Marie. Og, det her synes jeg vi har litt like kommuner med mange små senter og noen store. Og det som i hvert fall jeg tenker er viktig er at vi får litt gode kjøreregler for disse store, største sentrene våre. For der er det ofte utfordrende. Der er det så tett utbygd, og så vil de bygge mer. Og så da også klare å få litt gode kjøreregler for hvordan vi skal tenke i de største, tetteste sentrene, tenker jeg i hvert fall. Hadde vært godt å ha hatt når man skal jobbe videre. Vi har jo flere områdeplaner som vi jobber med her inne nå. Og det er kamp om arealer.
Så det tar å føle på. Så det var bare mitt innspill. Takk. Ja, vi kommer vel gjerne litt mer tilbake til det nå i denne bolken her. Så tror vi setter over til Stord igjen, og så kan dere gå videre i presentasjon og ja, innleying. Jep. Veldig gode innspill her. Kjekt at dere engasjerer dere og tar ordet. Ting vi tar med oss videre her, og akkurat det jeg analyser kommer litt tilbake til akkurat det med tettsteder og byer. Begynner denne bolken med hvorfor. Først nå kommer den. Hvorfor kan den kartlegge området med strandsoner og verdier, og hva kan den brukes til? Altså, var litt mer konkret på det. Som sagt, så er jo bakgrunnen for å legge frem denne metodikken, som er veldig sånn hovedprinsipp preget, er jo for at SPR sier at i 100-metersbeltet så må man alltid vurdere hensynet opp mot natur, kulturmiljø, friluftsliv, landskap og alle interesser. Og for å kunne vurdere hensynet så trenger man en kartlegging av de her verdiene. En trenger det i forhold til SPR sine krav knyttet til punkt 7 i SPR, oppdatering av planer. Det vil si det kan være et grunnlag for miljørevisjon av eksisterende planer. En har SPR punkt 6 om de generelle retningslinjene som viser til at avklaring av arealbruk i strandsona skal skje gjennom planlegging. Og videre at hvis det skal legges til rette for ny arealbruk i strandsona, så skal den vurderes konkret opp mot de interessene som gjør seg gjeldende i de ulike delene av strandsona. Det vil si at kartleggingsarbeidet vil være et nyttig datasett i forbindelse med konsekvensutgreiing av ny arealbruk. Og ikke minst så er det i forbindelse med SPR punkt 6.5 om fastsetting av byggegrense, der den sier helt tydelig at en eventuelt byggegrense bør fastsettes helhetlig i kommuneplanen. Ved fastsetting av andre byggegrenser skal det gjennomføres en kartlegging av de konkrete strandsoneverdiene, virkning av utbyggingen for naturmangfold, friluftsliv, landskap og kulturmiljø og andre allmenne interesser skal vurderes grundig. De verdiene skal synliggjøres i planen. Det er på en måte bakgrunnen og hvorfor en bør gjennomføre det her kartleggingen som en del av kommuneplanarbeidet. Jeg skal videre vise et par eksempel på vurdering av ny utbygging og det med byggegrense. Begynner med byggegrense. Som sagt, flere ganger i dag, skal jeg ikke gjenta det, så er det jo 100-metersbeltet som gjelder, hvis ikke annen byggegrense er satt. Og den 100-metersbeltet, det kan avvikes gjennom å sette annen byggegrense i kommuneplanen. Det med kartleggingsarbeidet av den verdifulle strandsona, den kan gjennomføres før eller delvis parallelt med fastsetting av byggegrenser. Men det må ikke blandes, fordi kartleggingsarbeidet av den funksjonelle strandsona er en konkret kartlegging av den verdifulle strandsona. Og fastsetting av byggegrenser er en forvaltning av den verdifulle strandsona som en kan utfordre. Ofte vil jo funksjonell strandsone og byggegrenser være det samme, fordi det er naturlig å ta vare på den verdifulle strandsona i plansammenheng. Det med byggegrenser, samme som det kartleggingen, er jo relativt ressurskrevende. For å avgrense arbeidet er det viktig å være tydelig på hva areal som det må settes i byggegrenser hvis ikke 100-metersbeltet skal gjelde. Og det gjelder alle utbyggingsformål etter paragraf 11.7 nummer 1. Altså det er bolig, det er naust, det er fritid og turisme, offentlige formål og så videre. Og så er det LNF-spredtområdene som trenger byggegrense. En trenger ikke å sette byggegrenser i kommuneplanen der det er LNF-områder, eller der det er krav om reguleringsplan
senere. Tar jeg opp igjen den figuren som var i stad. Når det kom inn en ny strek, håper og tror dere husker hvorfor den funksjonelle strandsonen er satt sånn som den er satt. Her er byggegrensa vist med en rødstippla linje, der den er satt på byggeformålet naust i nord, boligformål i nord også, for så vidt. Og så har du det LNF-sprettområdet i sør. I dette eksempelet så er det naturlig at byggegrensa er lik den funksjonelle strandsonen. Jeg tipper dere tenker sikkert veldig på konkrete områder og eksempel akkurat nå, men ha med dere den begrunnelsen for hvorfor funksjonell strandsone er satt som en sett akkurat i dette eksempelet. Altså det er noen forutsetninger her som gjør at sånn kan også byggegrenser bli satt. Ja. Neste eksempel, hvordan du kan bruke den kartleggingsarbeidet. Her er det også samme figuren. Her er det kommet inn to nye boliginnspill til kommuneplanen. Dette skal må gjøres en konsekvensutgreiing på, om de skal tilrås eller ikke. Område A i nord, det legger hele området ut forbi den funksjonelle strandsonen. Delen av den ligger innenfor 100 meters beltet, men den er ut forbi den funksjonelle strandsonen. Så utgangspunktet er at konsekvensutgreiinga knyttet til strandsonehensyn er OK og kan på en måte tillates med utgangspunkt i strandsonehensyn. Område B i sør-vest der, det er også et nytt boligområde. Deler legger innenfor 100 meters beltet, og deler legger innenfor den funksjonelle strandsonen. I konsekvensutgreiinga så vil den vise negative konsekvenser for strandsonehensyn, fordi at deler av den er innenfor den funksjonelle strandsonen. Og det kan være da grunnlag for å enten avslå hele arealet, eller at det kan justeres og tilrås med justering. Det er at justeringen at arealet ligger ut forbi den funksjonelle strandsonen. Veldig enkle eksempel som er vist her, men det er for å ha hovedprinsippet i alle fall på plass. Helt sånn avslutningsvis tenkte jeg skulle ta opp deler av innholdslista som også har vært vist i forrige nettverkssamling. Dette er tema som er knyttet til planlegging i strandsona. Dette er jo noe som man skal jobbe konkret og mer med videre. Noen av de punkter, noe sånn som 6.2, så har vi jo snakket mye om. Og grunnlaget for det, samme med punkt 6.3, synliggjøring av det med naturmangfold og så videre. Jeg vet også at det også som er nevnt nå, så er jo både 6.5 og 6.8 nevnt spesifikt. Så vil vi komme med mer konkrete løsninger og kanskje gode eksempel og formuleringer som kan brukes i kommuneplansammenheng. En vil være tydelig på at for eksempel naust er et uthus i strandsona som skal brukes til oppbevaring av redskap, utstyr, båter og med mer. En vil være også tydelig på at den må være skill tydelig mellom naust og hytta i strandsona. Når det gjelder byer og tettsteder, så er det behov for å utvikle metoden for den funksjonelle strandsona mer, for den er ikke på en måte godt nok tilpasset de type områder. Og særlig er det forholdet til de allmenne interessene, som for eksempel strandpromenader, eller om det er sjøgløtt, det er ferdsel til offentlige eller allmenne kaiområder eller badeplasser og så videre, som er viktig å se på. Det er litt mer den lokale og mikroverdier og interesser som man må trekke med seg. Hvordan vi skal løse det, det må vi komme tilbake til senere. Men det er et punkt som absolutt er med i veilederen. Ellers er jo også forholdet til SPR og prioritering mellom arealformål som bolig, sentrum og næring i de generelle retningslinjene.
Og det med zoneindelinger og prioriteringer mellom arealformer, noe som en vil gå inn på og komme med eksempel og tydeliggjøre SPR i veilederen. Det var en veldig kort oppsummering hva veilederen skal si noe om planlegging. Dette var det siste vi tenkte vi skulle presentere. Jeg vet ikke om det er en skal ta og stjele litt av pausen til innspill og spørsmål. Du får overta ordet, Eva-Katrine. Jeg lurer på om vi skal spare innspillet til den bolken helt på slutten av dagen. Da har de jo satt av litt tid til diskusjon, både til de innleggene som kommer da, men det kan også være til rettleieren, og at vi tar pausen nå, sånn som egentlig programmet sier. Så håper vi at folk holder og følger med, og dere vil jo være med hele dagen. Denne bolken om kartlegging videre her er jo også veldig relevant i forhold til rettleieren. Så da sier vi takk til dere forløpig da. Og så tar vi en pause på et kvarter, skal vi se. Skal vi holde programmet kanskje, eller skal vi gi de 5 minutter ekstra? Det gjør du, Katrine. Jeg sier at vi tar 15 minutter pause. Så det betyr at da møtes vi igjen 10 på 11. Så hei, ja. Vi ses. Hent dere litt kaffe og ta dere en liten runde rundt.
Sånn, der vi tilbake igjen. Nå vi klar for neste bolken her, som egentlig fortsetter med kartlegging. Og vi veldig glad for å ha med oss kartverket. Det ligger jo noe i den koblingen der. Kartlegging og kartverket. Og også to kommuner som skal komme med sine tanker og erfaringer rundt dette med 3D-modell som KDD presenterte her sist. Så vi tenker vi hiver oss på og fortsetter med en gang. Så da gir jeg grunn første ordet til Åse Midtgaard Skrede fra Kartverket. Vær så god. Takk for det, ja. Ja, jeg skal ikke bruke så veldig mange minutter, men det jeg fikk på min tittel i dag, det var DUK, datasett og behov i kommunene. Og jeg tenker, når vi sier DUK, så er jo gjerne det stammespråket i... Hører dere meg? Ja, unnskyld også. Det er litt dårlig lyd. Sånn at hvis du kan legge vekt på og snakke litt ekstra tydelig, så er det fint. Ja, da skal vi prøve det. Det kan hende. Det var justering av mikrofonen min også. Det kan være. Det var bedre. Den er på plass. Ja, jeg tror det. DUK, datasett og behov i kommunene. DUK, det er gjerne stammespråk i kartverket. Det står altså på det offentlige kartgrunnlaget, men selv det er kanskje litt sånn, hva er egentlig det for noe? Så hvis vi snakker om kunnskapsgrunnlaget, da er en gjerne mer med. Og dette er fra et sånt faktaark som vi har lagt til i kartverket. For det er mange som lurer litt på hva dette egentlig er snakk om. Og jeg tenkte at jeg skulle ta meg tid til å lese opp den teksten der, for den oppsummerer egentlig veldig mye av dette her. Stedfeste informasjon er et viktig hjelpemiddel for planleggere, byggesaksbehandlere og andre som utfører saksbehandling etter plan- og bygningsloven. Ofte er bruk av stedfestet informasjon helt nødvendig for å opplyse saken. Det er viktig å ha tilgang til den riktige informasjonen, vite om at den finnes og vite hvor man finner den. Det offentlige kartgrunnlaget i DUK er stedfestet informasjon hver enkelt kommune anser som viktig for løsning av oppgaver etter plan- og bygningsloven. Kommunene tar hvert år aktivt stilling til hvilken stedfestet informasjon, både lokal og nasjonal, som er aktuell i sitt område. Og da er den prosessen å velge DUK for sin kommune, det er noe som gjør i GeoNorge. Og der er det altså en nasjonal DUK-liste som en kan velge som en del av kunnskapsgrunnlaget. Og så legger en i tillegg til det en har av tilleggsdata, altså lokale, forskjellige lokale data. Og det er det til sammen som utgjør kommunen sitt offentlige kartgrunnlag. Og i GeoNorge, der kan en få opp liste som viser hva de forskjellige kommunene har valgt som sitt DUK. Her er de blå søylene, de viser antall DUK-datasett valgt. Grunnen til at jeg tar med denne her, det er bare for å vise at som jeg sa, altså nasjonale pluss lokale datasett utgjør DUK. Men her i Vestland fylke så er det foreløpig bare en liten oransje strek der på Stryn kommune som handler om lokale DUK-data. Derfor har vi satt i gang et prosjekt, og vi spør, er det nok med nasjonale DUK? Nei, vi må ha de lokale DUK-dataene i tillegg, og da handler det om å få satt de i system, og ikke minst tatt i bruk. Så har vi hatt noen runder med sånne der Teams-møter rundt omkring i alle de 7 regionene i Vestland. Vi har laget oss et stort regneark der vi har samlet sammen mange lokale DUK-data som kommunene har. Og vi har også sendt den ut på nytt, sånn at vi prøver å få kartlagt litt hva kommunene har de forskjellige datasettene. Er det datasett som kommunen ønsker å få på plass? Og litt hva en prioriterer først og fremst. Og det er mange datasett jeg snakker om. Vi må bare starte en plass. Vi har valgt oss ut noen datasett. Vi hadde en ny runde med sånne team som heter Tedra. Og her er listet opp de som på en måte kom høyest opp i diskusjonene vi hadde. Mange datasett, og ett av de var funksjonell strandzone. Og det jeg har lært her på dette møtet nå i dag,
det at nå kunne jeg egentlig tatt en ny foil, og så hatt overskrift funksjonell strandzone, og så kunne jeg hatt kanskje minst like mange bokser som viser alle de forskjellige kartdataene som jeg bør kartlegge da, for å få på plass den funksjonelle strandzonen. Så veldig spennende det arbeidet med denne rettleieren. Og jeg ser at det med å få kartlagt mange forskjellige temadata i strandzonen, det tenker jeg er veldig nyttig. Og jeg skal med en gang si når dere ser alle disse temaene som er her, eller kartverket er ingen fagekspert på alt dette her. Det har vi mange andre gode aktører som er. Men vi i kartverket, vi har fått en egen rolle, og det er å være nasjonal geodatakoordinator. Så det er en av våre hovedroller, rett og slett å koordinere arbeidet med data mellom de mer enn 600 deltakerne i virksomheten og partene i Norge Digitalt Samarbeid. Så vi skal ikke tråkke i beddet hverken til fylkeskommunen eller statsforvalteren eller noe, men vi tenker at sammen så kan vi samarbeide om å få til gode løsninger for kommunene. Så her et konkret eksempel på brukerbehov fra kommunene. Dette tror jeg ble notert i fjor. Der sa de at de ønsker at kartverket som nasjonal geodatakoordinator hjelper kommunene med å få til en enkel løype på hvordan de kan registrere ulike temadata. Få på plass versjon 1.0, en enkel variant, der du kan klikke i kartet og legge på forskjellige egenskaper. Men det noen som må ta ansvar for å lage enkle tegneregler og objektkataloger for ulike temaer. Og så kan de videreutvikle løsninger etter hvert. Det var, jeg tenkte at dette er jo enda mer aktuelt nå når jeg ser hva en jobb har foran seg med kartlegging av funksjonell strandzone. Så har det mye å ta fatt i, og vi vil fortsette å jobbe med dette her sammen med kommunene og statsforvalter og fylkeskommunene. Så da tenkte jeg bare å si takk for meg så langt, så det er ikke dette siste ordet. Veldig bra. Tusen takk, Åse. Det er veldig tydelig at dette er ulike innganger til samme tema. Så vi er veldig glad for å ha deg med på laget her. Og jeg tenker at kartverket og samarbeidet her, det må vi få til videre. Og det der med geodata og håndtering av det er jo kjempeviktig i forbindelse med kartlegging av strandzonen. Så veldig bra. Takk for det. Se frem til videre godt samarbeid. Kjempefint. Jeg tror kanskje vi tar disse tre innleggene litt sånn på rappen, og så tar vi litt spørsmål og kommentarer etter de tre da, i en sånn fellesbolk. Og så hadde jeg en lapp her, som jeg glemte her når jeg åpnet møtet igjen nå etter pausen. Hvis det var noen som lurte på hvor pausebildet var fra. Kanskje var noen som tok det? Jeg vet ikke. Men det var altså fra Alver kommune, og det var Bøvågen i Alver kommune. Og for å på en måte opprettholde denne geografiske balansen vår da, mellom nord og sør i fylket, så var invitasjonen til plannettverket, det var altså fra Solund. Ja. Nærmere bestemt Gåsvær. Ja. Så da har vi den, og ellers så gjelder jo dette som ble sagt her, at bilder fra hele Vestland er veldig aktuelt i forbindelse med denne rettleieren. Også eksempler, tenker jeg, og spørsmål, og at vi kan komme litt tilbake igjen til det på slutten, men ha det litt i bakhodet. Ja, nå får vi to korte innlegg fra to kommuner som vi har oppfordret til å si litt om sin erfaring og tanker rundt dette her 3D-verktøyet. Så det er Sveio kommune, og det er Ilona Novak som er med oss her. Vær så god. Hei, hei. Ja. Hei. Skal vi se, jeg skal prøve å dele presentasjonen.
Kan dere se skjermen min nå? Vi ser skjermen, men den ikke helt i presentasjonsmodus. Nei, skal vi se. For den presentasjonen vises på et annet skjerm nå hos meg. Så jeg må sikre. Det et sånt, sånn dialogboks som heter bytt mellom... Ja. Bytt visnings... Jeg skal prøve på det. Der kanskje. Der ja, ser veldig bra ut. Ja, kjempefint. Ja, hei, mitt navn Ilona Novak, og jeg jobber med, som arealplanlegger i Sveio kommune. Sveio hadde ønske om å delta i testing av 3D-visualisering av strandsona i regi av da departementet. Og da så vi for oss at det ville være et godt hjelpemiddel for det fremtidige planarbeidet vårt. Så akkurat nå er arbeidet med kommuneplanen en pågående prosess hos oss, og det er stor fokus som rettes generelt rundt strandsona i ja, det daglige handsaminga, behandlingen av av saker i kommunen. Så det er det mest ja, sentrale bruksområdet for fremstilling av 3D-modellen. Ja, 3D-modellen tenker vi at det vil være et godt verktøy for å kunne sette opp tiltak mot terrengformasjonene. Og for eksempel eksisterende bolig, vegetasjon og flomsona. Og 100 meters belte vil være noen gode objekter i dette, denne modellen da, som vi ønsker å bruke. Skal vi se om vi kan få kan gå videre. Vi har brukt... Hvis jeg kan bla litt. Vi ser bare det første bildet ditt. Åja, skal vi se. Der kanskje. Der ja. Ja, vi har brukt veilederen som Astrid Viak har laget for Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Og den modellen vi jobbet med, jobbet vi med i 2021, stort sett. Og da har vi bestilt programvare fra Geodata. Og det vi brukte var ArcGIS Pro og ArcGIS Online. Og ja, vi har også brukt... andre tjenester da, som her kan dere se et uttrykk ja, av terrengmodellen fra 3D Clip & Ship, som er en ganske enkel tjeneste hos Geodata. Der man bare tar uttrykk, og så blir det automatisk sendt til ArcGIS Online, til altså en digital... eller ja, nettbasert løsning da, for, av kartprogrammet ArcGIS. Og da, ja, denne metoden er i hvert fall tidsbesparende og mye mindre krevende for de som kanskje ikke er så erfaren da, med å jobbe med GIS og kart. Så det synes vi er veldig kjekt å bruke. Skal vi se. Ja. Videre har jeg også brukt ArcGIS Pro, som er program som ligger på desktopen da. Og da lagt inn VMS-tjenester over 3D-modellen. Og da brukte vi jo, da så vi jo på
Geo-Norge og plukte noen lag som vi tenkte å bruke videre da. Og her kan dere se at vi har lagt over markslagskartet for eksempel. Videre. Her også laget som viser aktsomhetsområdet for flom. Og der synes jeg det er veldig greit. Og etter hvert kan man jo også legge på en måte flere lag i sammen. At man kan på en måte få mulighet til å lage mer avanserte analyser, kan du si. Ja, erfaring med veilederen. Vi synes også, eller jeg synes, jeg som brukte veilederen alene og ikke har veldig mye erfaring med programmene som har blitt brukt, synes jeg denne veilederen var ganske nyttig og praktisk å bruke, da den beskrev konkret hvordan en kan bygge opp en 3D-modell, og det var ganske oversiktlig og detaljert da, beskrevet om ulike metoder, ja, hvordan man kunne ta i bruk den 3D-modellen på da. Og da har han pekt på spesifikke verktøy og tjenester man kunne bruke, og hvordan de skulle brukes da. Så det var jo ganske behjelpelig. Savnet kanskje litt mer detaljer kunne det være i Ja, når det gjelder arbeidet videre da, ut av de erfaringene vi har hatt, så er det jo på en måte en del ressurser vi har allerede, og Sverige er omfattet av den regionale kystsoneplanen, i tillegg til at kommunen har i mange år arbeidet med den interkommunale kystsoneplanen. Og så har Akvator på oppdrag av Sverige kommune også gjennomført strandsonekartlegging i 2010, hvor målet var da å kartlegge strandsonen og avgrensning av funksjonell strandsone for å utarbeide viktige prinsipp for bruk av vern av strandsona i regionen. Og etter å ha jobbet med disse planene, sitter jo kommunen med ganske mye ressurser som kan bli nyttig i å bruke arbeidet videre. Og ja, denne grunnmodellen, 3D-modellen, har vi da ønsket å bruke for kategorisering av strandsoner, som kunne deles da inn i flere områder da, og dekke hele kommunen. Men at man kunne da fastsette verdi basert på vurdering av utbyggingsmengde. Til dømes ville det være aktuelt med for eksempel ha A-verdi som en kategori, og 3D-visualisering vil da kunne danne et grunnlag som avdekker i hvilken grad et område er under byggepress, om man kan bygge ut eller ikke. Vi kommer også til å bruke noe av arbeidet som er gjort i forbindelse med strandsonekartleggingen fra 2010. Så neste steg her vil jo være å legge inn flere kartlag. Og vi vil bruke arealplaner og
tiltak i byggesak, samtidig 100 meters belte og funksjonell strandsone. Målet er å benytte 3D-modellen særlig i samband med kommuneplanarbeidet, i tillegg til behandling av reguleringsplaner og byggesøknader. Og etter hvert vil vi også tilgjengeliggjøre modellen for medarbeidere, som kan da bruke den daglig i sitt arbeid. Som for eksempel, ja, man kan bruke markslagskartet som en, når man jobber med landbruk da, og skogbruk. Og en kan også legge inn lag som tiltak i byggesak. Det vil jo måtte gjøre situasjonen mer oversiktlig da. Hvordan kan man forholde seg til omgivelsene med å legge inn de forskjellige VMS-tjenestene. Så ja, og ikke minst vil vi også tilgjengeliggjøre modellen på nett, også for bruk av publikum, som kan bli litt bedre kjent med det vi holder på med. Og sette seg litt i hvordan ja, man kan se flere viktige interesser i en sammenheng. Så ja, det er vel det jeg hadde. Tusen takk. Det var veldig interessant å høre egentlig hvordan både dere har brukt det og tenker å bruke det. Og det virker jo som dette er et veldig nyttig verktøy for kommunen. Ja, det er absolutt. Vi ser veldig frem til å se og så jobbe videre med det. Ja, og så må jeg innrømme at et sånt modell kan jo kreve en del arbeid da. Så å gjøre det mest enkelt da, for den som skal bruke den veilederen, vil være veldig, veldig sentralt da. Ja, og det er kanskje noe med den situasjonen at Sveio kommune har en arealplanlegger som både skal planlegge og drive egentlig med kart. Og det er kanskje situasjonen for mange andre kommuner også. Så ja. Å finne det nivået som gjør det enkelt for dere å kunne bruke det, det er viktig. Absolutt. Mm. Nei, men takk til deg. Jeg tror vi må komme tilbake igjen og høre mer senere når dere har fått enda mer erfaringer med bruken av dette verktøyet. Ja, det ser vi frem til. Ja, veldig bra. Da tenker jeg vi tar siste eksempelkommunen, og det er Askøy kommune. Askøy var jo den kommunen som var eksempel helt fra starten av. Det var jo den kommunen som ble brukt i utarbeiding av selve metoden. Så vi har jo sett noen bilder fra kommunen tidligere, men det er veldig kjekt å høre nå hvordan dere egentlig ja, bruker den og tenker å bruke den. Så nå ser vi deg, Synne. Ja. Så vær så god. Da hører dere meg og ser presentasjonen. Nå hører og ser vi. Det ser veldig bra ut. Flott. Takk. Så da skal jeg si litt innledningsvis. Jeg jobber på overordnet plan og jobber med kommuneplanen. Og så har jeg med meg Kjersti som jobber som arealplanlegger og jobber med private reguleringsplaner, så skal hun si litt om hvordan hun har brukt den etterpå. Og som du sa, så var jo Askøy eksempel kommunen når Asbjørn Wiak lagde veilederen sin. Så når dere går inn på veilederen, så er det Askøy dere ser og våre data dere ser. Og det var veldig fint for oss. Vi fikk komme med innspill på
hva vi synes var nyttig, og vi leverte også våre egne temadata som ligger inne i det. Og vi fikk en fiksferdig 3D-modell. Sånn at vi har jo ikke erfaring med å bygge modellen selv, sånn som Sveio har gjort. Så vi slapp litt billig under det, men det betyr jo også at vi kanskje ikke har det samme eierforholdet, eller har jobbet oss inn i problematikken på samme måten. Men vi har fått modellen, og vi jobber nå videre med å bruke den og videreutvikle den. Og så er det jo sånn for oss, som det sikkert er for veldig mange andre kommuner, at tida ikke helt strekker til. Og vi får ikke alltid gjort det som vi har tenkt å gjøre. Så man må jo innrømme at foreløpig så har vi ikke så mye erfaring med å bruke den i utviklingsarbeid, eller har fått testet ut alle muligheter den gir oss. Men det vi tenker å bruke den til, er nå i det videre arbeidet med kommuneplanen sin arealdel. Når vi fikk modellen, så hadde vi allerede gjort en kartlegging av funksjonell strandzone. Den ligger inne i modellen, så den kan dere jo kikke på. Her er et litt utsnitt. Den røde linjen, den viser 100 meters belte, og det blå feltet, det er kartlagt funksjonell strandzone. Så det vi er i gang med nå, det er å bruke 3D-modellen, både for litt å kvalitetssikre de vurderingene som er gjort av funksjonell strandzone, for vi har ikke vært på befaring i alle kriker og koker av Askøy. Og ikke minst så vil vi bruke noe når vi skal gjøre vurderinger i kommuneplans arealdel, der vi skal både vurdere innspill og avgrensning av arealområdet, og det å sette byggegrensen, som det vi var inne i diskusjonen vi hadde litt tidligere i dag. Så det får vi heller komme tilbake til når vi har jobbet videre med det. Så nå tenker jeg egentlig at Kjersti, at du kan få lov å snakke litt, og skal jeg bare bytte. Du skal bare ha en liten skifte her. Nei, nå var det feil. Der, nå er det riktig. Der. Ja, hei. Det er Kjersti Suppa her. Nå hadde vi et lite sceneskifte. Synne jobber jo på overordnet plan, og jeg jobber på private planer. Vi har jo skilt mellom det her på Askøy. Men det betyr ikke at vi ikke kjenner hverandre, for å si det sånn. Men denne 3D-modellen her var vi også veldig heldige å få rett opp i fanget. Og den bruker vi på private planer. Vi bruker den ofte i sakene som vi får. Vi har jo løpende mange møter med utbyggere og mange henvendelser, oppstartsmøter for regulering og veiledningsmøter for de som vil utvikle eiendommen. Og da bruker vi denne både i forberedelsene til møtene og i møter at vi kan ta opp denne her modellen. Og den er veldig enkel å bruke, og det er lettere å få den opp på skjermen enn saksbehandlingsprogrammet vårt, for å si det sånn. Det er ikke noen tung modell. Så jeg tenkte jeg skulle bare vise et eksempel her, et planarbeid som pågår. Det er et privat planarbeid da, som har pågått noen år på grunn av store utfordringer. Det gjelder hele dette området her, på Strømsnes på Askøy og på østsiden. Her er et område som er satt av med plankrav i kommuneplan. Det er jo et sånn typisk fortettings, eller et område som kan fortettes. Men det er som sagt satt et plankrav, og det er litt på grunn av at det er veldig bratte veier opp her og veldig dårlig infrastruktur generelt sett. Men i tillegg til det så er det jo også, ligger jo det langs ned mot sjø, sånn, så det er viktige avklaringer som må gjøres i forhold til det. Dette planarbeidet begynte, eller oppstartet det planarbeidet, var før vi fikk den 3D-modellen, så
Vi hadde ikke denne i starten i de første møtene med utbygger her. Men så det planarbeidet startet egentlig med at de viste hvor de ville bygge ut, men da ba vi jo de om å lage en landskapsanalyse og se nærmere hvor den funksjonelle strandsonen går her i området. Så det har vi hatt flere møter med de på. Vi har hatt møte med fylkeskommunen og statsforvalteren i forhold til å definere den strandsonen. Etter hvert så fikk vi jo denne modellen og har brukt den videre når vi har hatt møter med disse. For de har møtt mange utfordringer underveis her, så da har vi hatt møter for å avklare ting. Jeg kan jo bare vise hvor lett det er å svinge seg rundt i denne modellen for å se forskjellige ting, både i forhold til strandsonen, men også i forhold til fjernvirkning og landskap, som er viktige utfordringer i det området her. Forrige møte vi hadde med dem, det var en del hyttebebyggelse som er nede i området her. De har veldig bratt vei opp, både denne veien her og videre. Her er ekstremt bratt, og det er ikke mulig å gjøre den mindre bratt med å på en måte utvide eller lage litt flere svinger opp her. Sånn at vi har sagt at de fikk bare ligge som de ligger i dag. Men så etter hvert så måtte de også se på en ny avkjørsel til fylkesveien, og det kom etter hvert frem at de måtte få vei på baksiden her, og at det kunne være mulighet for å få den ned til de hyttetomtene der, at de kunne gå opp den veien. Og selvfølgelig så er det jo en fordel. Disse hyttetomtene ville jo sannsynligvis etter hvert bli omgjort til boliger uansett, sånn at vi ønsker jo i bunn og grunn å få disse over til boliger. Sånn at i de møtene vi har hatt med de nå, da, så har denne 3D-modellen vært veldig nyttig i forhold til å se her hvor høyt de kan bygge, blant annet. Sant? En får lett en veldig sånn oversikt over situasjonen, sant? Når en ser på fjernvirkningen og hvordan landskapet er her. Og så er en grei å bruke i forhold til hvor bør vi be om nærmere snitt, altså hvor er de viktigste områdene der en må se nærmere på. Du får altså en veldig sånn rask bilde av situasjonen. Og jeg tror også i møtene så er det veldig greit å vise denne, for det at da ser utbygger også lett at oppe her er det faktisk ikke helt uproblematisk å legge et bygg. Her var det foreslått et bygg på med 2 etasjehøyder. Og det ser vi jo ganske sånn kjapt her nå at oppe her bør en gjerne unngå det. Så vi kan svinge oss rundt i denne modellen på en veldig grei måte. Og jeg er jo ikke noen sånn tekniker meg selv, men denne her modellen kan jeg veldig enkelt lose meg fram i. Og du kan også, her nede ligger alle de kartdataene som vi har fått lagt inn, og de legger seg lett opp på terrenget her. For eksempel den funksjonelle strandsonen som det er utarbeidet. Hvis en trykker her, så legger den seg enkelt oppå, håper jeg. Der kommer den. Så den har jo vært et utgangspunkt når de har sett nærmere på funksjonell strandsone her. Vi har jo hatt 2 kartlegginger av funksjonell strandsone på Askøy, sånn at i det planarbeidet her så har en sett hen til begge. Det er en annen som ligger i eksisterende kommuneplan, og så er det da laget en ny nå i forslaget fra kommunedirektøren. Men den vil også bli justert nærmere, og da tenker vi gjerne å bruke denne modellen litt for å justere den. Da. Vi har også brukt den i, kan gjerne zoome meg inn på et annet sted. Skal vi se, jeg kan først ta vekk den funksjonelle strandsonen. Vi har et møte oppe i Stongafjellet som er like ved Kleppestø. Skal vi se, Stongafjellet nå med bare.
sådan, så ja, ganska lätt att bevega sig i, som du ser här. Ska vi se. Här är ju, det är ju ett byggeområde som ligger väldigt nära Kläppestø, så ligger lite längre till höger här. Det är ju en gammal reguleringsplan med krav om bebyggelsesplan för de olika fälten här. Så nu håller en på med en reguleringsplan för det området här framme. Och det ligger ju ganska utsatt till i förhåll till fjärrvirkning bland annat. Så då har vi brukt den nya när vi har fått nya skisser från utbyggaren här i och på en måte vurdere hvor, blant annet hvor vil vi ha ståsted i forhold til å vurdere fjernvirkning av det prosjektet. Sant? Da har vi bare kunnet snu litt på modellen og prøve å dra oss ned i nivå med veiene og sånn rundt her, da, for å vurdere hvor vil den bebyggelsen, det skal blant annet planlegges en blokkbebyggelse her, hvor vil den bli mest synlig, hvor er det utsatt for fjernvirkning. Sånn at vi kan bruke den på mange forskjellige måter, denne her. Og vi har også brukt den helt ned i detaljer, så du har en enkelt eiendom som skal bygges ut. Så kan vi også bruke den i møter for å se nærmere på det der, og lett se hvor er på en måte utfordringene i området der. Så vi bruker den på en måte sånn som den er, og har ikke gått så langt ennå i å bruke de forskjellige kartlagene og sånn, og det har med ressursbruk og sånn å gjøre, som Synne var inne på, men den er, det er så viktig å få fram, at den er utrolig enkel og grei å bruke, og det blir sånn at når jeg klarer det, så klarer alle det, for å si det sånn. Sånn, så vi er jo utrolig heldige som har fått denne rett i fanget, da. Ja, skal vi se om det var mer jeg tenkte jeg skulle si. Det er jo det at altså vi sitter jo, mange møter med utbyggere er jo, kan jo bli vanskelige, sant? Men når du får fram denne modellen, så den lyger ikke på en måte. Sant? Vi er jo vant til å lese kart og så videre, men når du får opp denne modellen, så kan vi på en måte nærmest synliggjøre det vi forsøker å si i forhold til hva som vil bli utfordringene med å bygge et hus på en topp, for eksempel. Så ja, det er, den er veldig grei å bruke. Ja, jeg tror ikke jeg skal si så mye mer. Tusen takk, Kjersti. Det var veldig, veldig kjekt å se dette. Både hvor lett dere på en måte håndterer denne modellen og den praktiske bruken, ikke bare i strandsonen, men også i håndteringen av private planer. Det synes jeg var veldig, veldig fint å se. Og på en måte så revolusjonerer det jo litt dette med landskapstema i planlegging, da. At det synliggjør så godt dette med eksponering, som du har vært inne på, og som ofte har vært vanskelig, at kart er jo likevel en tolkingssak. Det ligger jo et element, og da på en måte modell taler for seg selv. I forhold til landskapshensynet særlig, da, så vil jo denne modellen få en veldig god virkning, som jeg ser. Nei, veldig fint og veldig nyttig, og når vi hadde denne gjennomgangen fra departementet sist, så var det jo egentlig akkurat dette her vi savnet. Lurer på hvordan kommunen bruker denne modellen, og selv om den ikke er så gammel, så har det jo egentlig vist på en veldig fin måte hvordan det har tatt den i bruk. Så vi har vel hørt om dere to kommunene, altså Askøy, som var på en måte den første, og Sveio, som har vært med i denne uthestingen, men jeg lurer på om er det andre kommuner som har tatt den i bruk. Den ligger jo tilgjengelig for alle til å bruke. Og virker så det er helt overkommelig å gjøre den jobben. Så det hadde for så vidt vært litt interessant å høre litt om fra andre, da.
Nå er det ingen som på en måte har reagert sånn umiddelbart på det, men dere vil jo, siden dere en sånn, ikke en prøvekommune, men dere jo en rett og slett hovedkommune for denne modellen, så kan det jo være aktuelt at dere kan bli spurt om på en måte hvordan det fungerer, og kanskje kan svare på litt spørsmål fra andre kommuner da. Gi det videre. Fint, nei, men tusen takk til deg. Til begge to. Nå ser jeg ikke synd, men til begge to. Det var veldig fin gjennomgang. Takk. Så nå når vi har vært så streng her i håndteringen av tiden, så har vi jo også ganske god tid til innspill og spørsmål og diskusjon nå på slutten. Så jeg lurer på om vi skal få frem, ja, og der kommer en som melder seg allerede, det var veldig fint. Sven Kalvik fra Øygarden, vær så god. Ja, jeg tenkte bare en stor si at vi i Øygarden... Unnskyld, jeg hører deg litt dårlig. Ok. Jeg hadde noe over mikrofonen her. Var det bedre nå? Litt bedre. Ja, jeg skal prøve å snakke tydelig. Nei, jeg vil bare... Vi har 3D-verktøy som vi bruker, og som vi helt sikkert bør bli flinkere til å bruke. Men vi har ikke tatt utgangspunkt i den rettlederen. Vi har jo det som inntrykket mitt har vært fra den rettlederen, er jo at den er veldig programvareavhengig, sånn som det ligger nå. Og Sveio sa vel det at det gikk til innkjøp av Geodata sine løsninger, som er logisk ganske kostbare. Løsninger, sånn jeg har skjønt det. Og det er jo på en måte ikke programvare som vi i Øygarden kommune sitter på. Så vi har jo en annen 3D-løsning som vi bruker. Men det vi ser er jo at det er veldig krevende å administrere dette. Men det som vi prøver å få til og prøver å ha tilgjengelig er jo en sånn innsynsløsning som Aske viste nå, som vi kan bruke i saksbehandling da. Men så er det alltid når dette skal oppdateres, holdes oppdatert, utviklet videre, så er det krevende for en kommune, både i forhold til kapasitet, men også i forhold til kompetanse da. Så ofte bruk av løsningene er veldig ofte kurant for mange, og så administrering av løsningene er ofte mer utfordrende. Men vi har jo prøvd nå å oppfordre konsulenter og sånt til å levere planforslag på, ikke planforslag, men illustrasjoner i forbindelse med planarbeid på 3D til oss, sånn at vi kan få det inn i vår løsning og være en støtte for oss i vår saksbehandling, men også medvirkningsprosesser. Men vi er ikke fullgod, vi er begynt, og så er det nok dette et lærrett å bleke for oss også. Takk for det. Ja, men veldig greit å høre litt erfaring med i grunn 3D. Og, det er veldig forskjellig hvordan kommunen organiserer. Altså om de har en kartavdeling, eller om de kjøper den tjenesten. Så, og her... har vi også fått et spørsmål. Heidi Ørjansen i Kvam spør om vi er avhengig av å kjøpe inn programvare for å kunne bruke modellen. Og på en måte så ble jo litt av svaret gitt her fra Sven Kalvik, men er det noen mer som kartkyndige som kan svare på det? For sånn som jeg har forstått det, er selve programmet gratis nedlastbar, men at det setter krav om at du har dette her ArcGIS? Er det noen som kjenner dette? Kanskje vi skulle hatt med oss han fra departementet egentlig i denne runden også? Ja, Ture, jeg ser deg. Vær så god.
Jeg bare tenkte, jeg tror nok det stemmer at en må ha ArcGIS-programvaren for å bruke den veilederen, og det er en kostnad knyttet til det. Men et spørsmål er jo om kommunene bruker, kaller kommunekart og 3D-modellen som ligger der, både i saksbehandling og at det er strandzonekartlegging. Den har jo ikke muligheter, kanskje samme muligheter for utvikling og legge på lag og så videre, men den viser jo terrengformer og bygninger og så videre. Det hadde vært interessant å høre om det er noen som har erfaring med hvor godt det blir brukt rundt om i kommunene, og om det blir brukt. Vi kan jo kanskje utfordre noen da. Også Alver kommune har jo en ganske stor sånn kart, en stor kartkompetanse. Og du, Rolf Raknes, som var med oss her tidligere i hvert fall, kan jo kanskje si litt, hvordan har dere gjort det hos dere i Alver? Ja, altså, nå har jo vi også organisert oss annerledes etter hvert, for vi har da lagt oss en avdeling som heter plan og analyse, og på analyse der sitter GIS-kompetansen i lag med folk som også driver med ulike analyser, både på tall og andre typer analyser. Og så har vi da en egen kart- og oppmålingsavdeling som også har kompetanse på GIS. Og så har vi dette Nordåland-samarbeidet med Nordåland Digitalt, der det også er en egen GIS-ressurs. Så det at vi har jo egentlig en liten utfordring nå med å koordinere alle disse ressursene. Og jeg tror nok de har rett, de som sier at du må ha noe programvare her. Jeg har jo selv også jobbet med GIS tidligere før jeg ble planlegger. Men jeg ser det står i veilederen også at du kan også benytte løsninger fra Nordkart og Nordkonsult. Og likevel ha glede av denne veilederen. Det innleder denne veilederen med helt i starten. Sånn at det finnes 3D-verktøy både fra Geodata med ArcGIS-løsning, men det finnes også, sånn som vi benytter her hos oss, GIS-folkene våre, de bruker programvare fra Nordkonsult. Og det finnes også løsninger fra Nordkart som en kan benytte. Men at det er noen kostnader rundt dette, det er jo helt tydelig. Så det, veilederen som jeg leser om, gir bare tips om hvordan du kan bruke disse ferdig tillagte modellene, og så må du da enten bruke denne utklippsløsningen til Geodata eller andre leverandører for å få en ferdig oppbygd 3D-modell som du kan benytte til din lokale løsning. Men vi bruker det bare litt som prosjektrett, og vi har ikke noe 3D-innsynverktøy per i dag, men det er garantert noe som vil komme mer og mer, at en på like linje med at den har webbaserte innsynsverktøy, kanskje også for 3D-baserte innsynsverktøy som man bruker både internt og for så vidt også eksternt etter hvert. Når dette blir litt enklere å både drifte og sette opp. Jeg tror han har helt rett, han som sa det, at det er kanskje mer det på baksiden altså utfordringen i dag. De er relativt greie å bruke disse 3D-verktøyene for det, sånn som de på Askøy. Og det er liksom bare en spede begynnelse, tenker jeg, på dette. Vi har jo alle disse kartportalene rundt omkring. Nordålandskart her hos oss, som ikke har noe 3D-løsning, men jeg tror nok at det vil komme på like linje med at den har kartinnsynsportaler, så vil den også ha 3D-muligheter i den sammenhengen etter hvert. Men det som er viktig er at innholdet og driftingen bak blir ivaretatt, sånn at innholdet er til å stole på. Det er det som blir utfordringen. Ja, takk. Men når det gjelder sånn helhetlig planlegging, for eksempel i forbindelse med kommuneplans og arealdel, bruker dere deres 3D-modell da? Ikke foreløpig. Det gjør vi ikke. Vi har bare forholdt oss til 2D-løsninger i all kartleggingen. Og det samme i de
vi sier det var strandsonetema i dag, da, så de funksjonelle strandsoneanalysejobbene vi har gjort, de har alle sammen vært i 2D. Men vi har brukt skråfoto veldig aktivt, som er en slags 3D. Men vi har heller gått på de bildene enn å lage en modell. Det er også fordi at disse draperingene i modellen, de er jo avhengig av hvor tid du har ortofoto og sånne ting. Så det er jo det du ser drapert på modellen er jo avhengig av hvor gamle bilder du har og så videre. Og vi har hatt relativt gode skråfoto som har vært veldig nyttige i den strandsonegjennomgangen. Så 2D pluss det har vi benyttet oss. Ja. Så i alvor så har dere kanskje ikke vært så mye ute i båt og kartlagt, men dere har egentlig tilstrekkelig verktøy til å kunne se på strandsonen helhetlig gjennom det da? Ja, vi har brukt alt vi har av det digitale materialet der med foto og de tingene her, men det er litt forskjell. Vi er jo 3 tidligere kommuner. På Radøy gjorde vi en veldig sånn maskinell og litt færre synføringer, mens i Mæland så hadde en kartlegging fra 2011. De har gjort en voldsomt god jobb med å ute og synfart og har veldig god dokumentasjon på det arbeidet de gjorde. Men det begynner å bli noen år siden 2011 da. Og Lindås der er det litt sånn, litt mer stykkevis og delt. De har enkelte deler av Lindås som er veldig bra kartlagt, mens andre er mer har mangler da, ser vi nå. Og vi er akkurat i en sånn fase der vi skal lage en ny plan for Alver og sitte akkurat i disse dager og skrive på en behovsbeskrivelse i forhold til funksjonell strandsonekartlegging. Og så det er veldig aktuelle spørsmål, både det dere løfter i dag og på hva metode vi skal bruke for å komplettere det bildet mellom 3 kommuner som har gjort ting på litt ulike måter. Så det blir litt interessant. Og dette er jo veldig viktig for oss som et grunnlag til KPA, som faktisk i dag er til diskusjon på planprogramsida. Det er jo klart at dette er også viktig å beskrive i planprogrammet, hvordan metodikken rundt dette er. Og så nevnte vel, siden jeg har ordet, så nevnte vel i sted at dette med funksjonell strandsone ble veldig fort misforstått ute blant befolkningen. Og det har vært mye støy i kommuneplanrevisjonen vår på grunn av at vi etablerte funksjonell strandsone. For at folk tror at det betyr at innenfor det området der er det helt forbudt å gjøre noe som helst. Vi har en stor jobb med å forklare forskjellen på funksjonell strandsone og for eksempel byggegrense i plan og arealtema i plan. Dette ble veldig forvirrende for folk. Så det er også noe å ta med seg videre i denne diskusjonen, tenker jeg. Ja, det var veldig interessant å høre det. For vi har jo vi er jo fremdeles i en diskusjon med ABO og rundt den rettleieren om vi skal bruke dette begrepet. Er det hensiktsmessig, eller er det forvirrende? Og vi har jo hatt det i Hordaland lenge, og interessant sånn som du sier at dere hadde kartlegging i de ulike 3 kommunene allerede 2010-2011, så det har jo fungert ganske lenge da. Kan du si noe om hvordan dere har, hvordan har det fungert disse årene? Har det vært et godt redskap? For denne erfaringen er jo veldig nyttig nå når vi går et steg videre og ser for oss på en måte hele Vestland inn i kanskje det samme metodikken. Nei, jeg tror at tilnærmingen er god, men det er et godt stykke arbeid pedagogisk å få folk til å forstå hva det egentlig dreier seg om. Og det som har vært litt utfordringen er å klare å forklare sammenhengen mellom at funksjonell strandsoneanalyse er et grunnlag for det som blir gjort i kommuneplans arealdel. Det er litt for dårlig kontakt mellom de to tingene. Og dermed så kjenner ikke folk seg helt igjen
i det som blir gjort i analysen i forhold til det som blir ender opp som resultat i selve planen. Og for det dannes veldig mye sånne her forventninger rundt en kommuneplans arealdelrullering spesielt. Og der er det utrolig viktig at grunnlaget for de avgjørelsene som blir tatt blir godt kommunisert. Og det har vært en utfordring i forhold til å bruke funksjonell strandsoneanalyse som et kunnskapsgrunnlag i de vurderingene. Så derfor er jeg så opptatt av det som jeg nevnte tidligere, at når jeg nå ser på nye modeller her, så må en være flink å få knyttet de verbale vurderingene til det som faktisk vises i kartet. Fordi at det ligger ofte i en tabell for seg og er veldig vanskelig å forstå i forhold til det konkrete som faktisk vises i kartet. Så der er jeg litt opptatt av at vi ser på muligheter til å se dette i sammenheng. Og at en da, det munner ut i, som er det juridiske bindende resultatet, er jo kommuneplankartet. Så det er der vi ender opp til slutt. Og det befolkningen skal forstå, og når de da kommer med sin drøm om et eller annet de har lyst til å bygge, helst veldig nært strandlinjen, så må de forstå det at det her er et veldig, veldig grundig arbeid som har ført frem til at kommuneplanen sier at dette får du lov til, dette får du ikke lov til. Så konkret er det for folk. Så, ja. Jeg håper det at vi kan finne modeller som kan gjøre dette litt mer forståelig for folk flest. Ja. Absolutt. Dette var veldig viktig innspill så du kom med. Og jeg tenker at det å gjøre planleggingen så tydelig og med så mye innsyn at innbyggerne i kommunen forstår det, det er en veldig viktig pedagogisk oppgave. For vi har vel, vi som har jobbet egentlig med planlegging på ulike nivåer her, har jo sett at selv om det blir gjort en kjempegod jobb, hvis ikke det blir forstått ute blant folk, og dermed også hos politikerne, så er det veldig vanskelig å få frem de gode hensynene. Ja. Så jeg tenker dette er et slags nøkkelspørsmål. Men vi har jo veldig mye bedre muligheter for å få det til i dag, med alle disse digitale hjelpemidlene. Så det burde være mulighet å løse på en bedre måte enn det vi har klart tidligere. Absolutt. Det er det samme vi holder på med på overordnet planlegging, og prøve å få operasjonalisert overordnet planer inn mot kommunens virksomhet og så videre. Så jeg jobber jo mye med for eksempel verktøy i framsikt og disse tingene her. Alle disse tingene henger sammen. Den måten vi kommuniserer med folk og den her såkalte samskapingstankegangen. Og det må vi gjøre på dette området også. Vi må samskape med de som skal leve i dette samfunnet, sånn at de forstår hvorfor vi gjør de tingene vi gjør. Så det er kjempeviktig. Fint. Takk til deg for veldig godt innspill her. Takk for det. Er det flere kommuner som har lyst til å dele litt sine tanker og erfaringer rundt dette? Eller direkte spørsmål til ABO eller om rettleieren? Ja, jeg ser at Hildegunn Furdal fra Kvinnerad har skrevet at de bruker 3D i kommunekart. Men jeg er ikke like sikker på om alle saksansvarlige nytter det i forvaltningen. Men da oppfatter jeg dere at dere bruker det til overordnet planlegging og i kommuneplans arealdel. Kanskje? Da stemmer. Vi nytter det, og sånne konkrete saker der vi må inn og se, og kanskje det er viktig å se på landskapet og sånt, og da er det godt å kunne bruke den og sånt. Men jeg ser det er jo litt funksjonalitet som mangler, som Nordkart sikkert lett kunne ha oppdatert det med da. Mulighetene for å legge det på disse kartlag, og litt sånn som det ble vist fra Askøy og Sveio. Vi har jo gjennomført ABO har hjulpet oss med å gjennomføre funksjonell strandsonekartlegging.
Turi nevnte det så vidt, men bare da å sitte på den båten og være ute og se det faktisk i real life, og da er jo litt den 3D kan hjelpe litt med da, selv om det er jo ikke helt, men i stedet for å lege en båt i 2 dager, sånn som vi gjorde og kjørte rundt i kommunen, så er jo det en mulighet å bruke 3D-kart og sitte ute i båten i 3D-kart og se inn da. Så jeg ser på det som et veldig nyttig verktøy, så er det bare å få det implementert i drift som vi har i kommunen, og lære opp folk og sånt. Det er en evigvarende problem da, utfordring. Utfordring er ikke problem, men... Ja, fint, takk. Denne rettleieren som vi skal få på plass, det er jo meningen at det skal hjelpe kommunene til at den jobben med å planlegge og kartlegge i strandsonen blir overkommelig og lettere. Så da er det jo viktig å med oss sånne nyvinninger og gode redskaper for å få dette gjort. At ikke det virker som en sånn uoverkommelig svær jobb, siden veldig mange kommuner har jo massevis av kilometer med strandsone. Og Kvinnherad er jo en sånn kommune med en veldig lang strandsone. Og vi har jo mange kommuner hvor nesten hele kommunen er i 100 meters belte. Og disse øykommunene våre som har veldig mye strandsone. Da. Så kartlegging er en utfordring. Skal vi se, jeg lurer på om vi skal få ABO litt på banen igjen. Om vi kan se der, Caroline og Turid. Ja, Caroline var først her. Hva tenker dere nå utifra disse innspillene som er kommet og det vi har sett om 3D-kartlegging? Jeg tenkte først jeg ville kommentere litt oppfølging av det som vi nettopp nå har snakket om, og det som Hildegunn nevner på, at det er ressurskrevende å kartlegge hele strandsonen. Så da å være i båt i flere dager, Det er veldig kjekt, det er et fint kontorarbeid, men det er ressurskrevende. Ikke alle kommuner som klarer å gjennomføre det. Så det kan jo godt hende at denne 3D-modellen vil være et veldig godt verktøy. Vi ser spent frem til å se hvordan det blir brukt mer. Vi har selv ikke brukt den modellen til Aspen Viak, men jeg er helt sikker på at det er et godt verktøy for kommunene. Men da også gjerne plukke ut noen områder der det er faktisk ute i felt. Jeg tror ikke vi kommer vekk ifra at det da å være i felt og se det i real life, da kan vi ikke underkjenne. Men det kan godt hende at en da plukker seg ut noen eksempelområder. Så vi går ut og får testa på en måte prinsippene sine. Tatt en liten sjekk av det som de vurderingene som en legger til grunn. Og så har vi jo med veldig god erfaring hatt med oss politikere, både utvalg, men også i hele kommunestyret faktisk, i noen kommuner, med på sjøen, altså med i befaring. Og da, vi vet jo da, vi som jobber med planlegging, at det er viktig at selvfølgelig, skulle du si, allmennheten og innbyggerne må forstå hva vi holder på med, men vi må også få forankret dette politisk, det gode faglige arbeidet. Og da å være i båt og ha funnet noen områder som veldig enkelt kan forklare prinsippet med, da har vi også hatt veldig gode erfaringer med. Men da må en jo også kanskje plukke seg ut noe som er representativt. Men masse gode innspill her i dag, sant, totalt sett. Vi har enda en del ting å ta tak i fremgjennom her i dette arbeidet. Dette er jo første runde. Nå går vi inn i en fase der vi må jobbe ganske aktivt med å videreutvikle de ulike grepene. Så jeg synes dette har vært en nyttig dag. Jeg vet ikke om du vil tilføye noe, Turi. Jeg kikker over bordet her, vi sitter på samme plass. Nei, jeg støtter det på det. Og jeg tenkte akkurat på det samme der med... Ta med seg politikerne ut, enten om det er i båt eller om det er i bil også, for å peke på noen områder, for å på en måte forankre det faglige arbeidet. Politikerne skal ikke ha noen mening om det faglige arbeidet. Det kan de gjøre etterpå i planleggingen med formål og så videre. Men å få de til å på en måte forankre
det fagarbeidet er viktig i det. Fint, takk. Nå går vi mot slutten her. Nå skal vi avrunde før 12, hvis folk skal videre i møter. Og dette var jo starten på deres prosess. Og det er jo mange temaer i rettleiren som vi ikke har vært inne om. Og spennende tema videre. Vi skal jo ha et webinar, et sånt plannettverk, den 2. juni. Og da skal dere presentere egentlig ferdig arbeid. Og jeg regner med at det blir sikkert litt diskusjoner rundt det også. Og at det blir jobbing fremover mot det. Så i kommunen må dere merke opp på kalenderen 2. juni. Det blir spennende. Og så kanskje vi skal oppfordre kommunene til å sende inn problemstillinger eller eksempler som de har i sin hverdag. Som kan være, altså hvis vi klarer å ta tak i det og synliggjøre de utfordringene som er på en god måte, så vil det være veldig nyttig for å treffe. Da. Så det er en mulighet til å være i en litt sånn aktiv deltaking og i prosess videre frem mot dette at vi har et forslag til en rettleier. Ja, skal vi se, nå sitter vi jo her. Vi har jo med statsforvalteren. Har du noen ord på slutten, Svein? Nei. Noe ønsker så du vil få rettleder, så du vil trekke frem? Jeg har ikke behov for noe, Eva-Katrine. Det har vel tatt nok plass, tenker jeg, men jeg vil bare minne om at det er disse overordnede føringene som er det vi skal forholde oss til. Og dette kan bli et hjelpemiddel, og så eksempler blir eksempler. Det er alltid det konkrete tilfellet som en må finne løsninger på. Så det å trekke ut eksempler fra en veileder er forhåpentligvis til hjelp, men det er ikke gitt at det er det endelige resultatet. Men vi vil prøve å hjelpe med metoder og eksempler. Og så synes jeg det er en god idé at vi får inn tanker og eksempler fra kommunene, fordi at vi får i hvert fall sett hva er det som dere ønsker å få løsning på. Ikke sikkert at vi kan ta det. Jeg synes det er på dette stadiet i hvert fall godt av å ta de litt enkle løsningene, for det er det vi må jobbe ut fra. Takk. Fint. Nei, men vi ser med forventning og spenning på det videre arbeidet fremover. Lykke til dere. Og så ses vi igjen den 2. juni, alle sammen. Takk til dere som har kommet her med eksempler og innspill. Så håper det har vært nyttig for dere også. Så, og nå går vi inn mot påske og påskeferie. Så vi er litt sånn på innspurten nå, så bruker anledningen til å ønske dere en riktig god påske, alle sammen. Og vi møtes igjen i april og mai med nye spennende planer og videre arbeid. Så takk for møtet og takk for deltakingen, alle sammen. Så nå er vi akkurat før klokken er 12. Pling, pling! Ha det bra.
Hei, Karoline. Ser at du er på fremdeles, men lurer på om vi skal bare ta et eget møte. Det har jeg tror vi skal da, for det ligger, henger veldig mange igjen her. Ja. Ja. Så da går vi ut og så tar vi en liten oppsummering. Ja. Fint. Ja.